Ja, velkommen til Studio Direkte. Mitt navn Bjørn Tore Johansen, og jeg skal være med deg denne kvelden her og lede deg gjennom. Og vi har noen spennende gjester med oss i studio i dag. Den første gjesten som skal inn Svein Andersen fra Hermon Forlag. Og vi skal også ha med oss Øyvind Hegernes fra Gatekirken i Bergen. Han kommer til å være med oss på en videosamtale, og det blir cirka klokka 9. Og så har vi Olaf Arman Olsen, som har vært misjonær i Tyskland i mange år, og har nå kommet tilbake til Norge. Så det blir veldig spennende å høre på Olaf Arman Olsen. Og så helt til slutt så er det Svein Lindseth, vår egen bønneleder her i Visjon Norge, som kommer til å være med oss. Og vi kommer til å da ha forbønn på slutten av sendingen. Så vær med, ring inn. Kom med dine bønneemner, sånn at vi kan være med og be for deg helt på slutten av sendinga i kveld. Så hjertelig velkommen og til å følge sendinga. Ja, det var Jan-Erik Groth som sang «Jesus er den samme i dag», og det er faktisk det som er sannheten. Han er den samme i dag som han var i går, og han kommer til å være den samme i morgen. Så hjertelig velkommen for deg som er ny, og skal vi dele Guds ord. Og jeg skal dele med deg hva som står i Romerne 10:17. Så står det: «Så kommer da troen av det en hører, og det en hører kommer ved Guds ord.» Så det handler om er at troen kommer av forkynnelsen. Og hvis troen kommer av forkynnelsen, så kommer også vantroen av forkynnelsen. Så det handler om er at vi har den rette forkynnelsen, og at vi hører på de rette tingene. Og derfor er det viktig for oss her i Visjon Norge at vi forkynner hele Guds ord, at vi ikke korter av og tilpasser, men vi forkynner hele Guds ord, og for det er det som kommer til å sette deg i frihet, og det er det som kommer til å bygge ditt liv inntil hva Gud har tiltenkt at du skal være. Så det er viktig at hele sannheten blir forkynt. For hvis vi ikke forkynner hele sannheten, så kommer også vantro og tvil inn i våre liv, og vi ønsker at troen skal vokse, og vi ønsker at din tro skal vokse på Jesus Kristus. For det er det handler om. Troen på Jesus Kristus er det som setter oss i frihet. Det er ingen annen vei til Faderen enn gjennom Jesus Kristus. I dag så forkynnes det at det er ikke så farlig med det, og det er ikke så farlig med det, og det er mange veier som leder til himmelen. Men det er ikke sannheten. Sannheten, Jesus, han sa det: «Jeg er veien, sannheten og livet.» Så når det finnes en vei, så er det den veien vi er nødt til å vandre på. Og derfor så er det viktig, som jeg sier, at troen kommer av forkynnelsen, og det er viktig for deg hvordan du lytter. Og i Hebreerbrevet, det andre kapittel, og det første verset, så står det: «Derfor må vi gi desto større akt på det vi har hørt, så vi ikke driver bort.» Så det finnes faktisk en mulighet for oss for å drive bort hvis vi ikke gir akt på det vi har hørt, på det Guds ordet som er blitt forkynt inn i våre liv, og det ordet vi har mottatt, som har satt oss i frihet og frelst oss fra en evig fortapelse. For Jesus, han ga sitt liv for at du og jeg skulle gå fri fra en evig fortapelse. Og i dag så er det sånn at vi ser det kommer nye bibeloversettelser og sånne ting der de omskriver hva som er den originale teksten, der vi ikke skal snakke om fortapelse lenger, men det finnes en evighet
for alle mennesker. Du og jeg, vi evighetsskapninger, og vi kommer til å ha en leve i en evighet. Og du og jeg, vi bestemmer hvor vi vil leve vår evighet. Om vi vil leve vår evighet innenfor Guds ansikte, eller om vi vil leve vår evighet i fortapelsen. Det valget, det gjør vi her i dette livet. Og mange sier at ja, men jeg vil bare vente, jeg vil ikke ta en avgjørelse nå, jeg vil dytte litt forover, og jeg vil vente til jeg har levd livet og blitt gammel av dagen. Da kan det kanskje være greit. Men vi har ingen garanti for dagen i morgen. Vi lever i dag, og det er derfor Bibelen sier at i dag er frelsens dag. Og derfor er det viktig for deg som sitter og hører på og ser på at om du ikke har tatt et standpunkt for at Jesus Kristus din personlige frelser og din vei inn til Gud, så det valget du har nødt til å gjøre. Hvis du ønsker å leve din evighet innenfor Guds ansikt. Så derfor så det viktig at vi tar vare på det ordet som vi har fått innplantet i våre sjeler, som mektig til å frelse oss, så vi ikke drifter av vei. For det finnes mange strømninger i den tida vi lever i, og de strømningene de sier at det er jo ikke så farlig, og det er jo ikke så nøye. Men Guds ord sier at det er nøye at vi holder fokus, og at vi går den veien vi er kalt til å gå. Det står en interessant ting i Lukas 8:18. Så står det at vi er ansvarlig for hva vi hører. Og derfor så det sånn at det går ikke an å på en måte si at nei, jeg visste ikke det, og jeg trodde ikke det. Men det som saken, det det at jeg er ansvarlig for hva som påvirker mitt liv. Hvis jeg lar omstendigheter, hvis at det gjelder nyhetene og alle disse tingene, får lov til å være rettesnora i mitt liv, så fokuserer jeg i forhold til det. Men hvis jeg lar Guds ord og Jesus være rettesnora i mitt liv, så kommer jeg til å fokusere i den retningen. For det du gir ditt fokus til, kommer du til å gi din kraft til. Og sånn det bare, at du og jeg, vi kan velge en evighet sammen med Gud, der vi kan gi våre liv til Jesus Kristus. Og for deg som sitter der ute og tenker, jeg har aldri gitt mitt liv til Jesus, jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det, men det som vi har åpne telefonlinjer, du kan ringe inn her, du kan få hjelp og veiledning, og for deg som sitter der ute som syk og plaget av depresjoner og mørke, du kan ringe inn og du kan få hjelp og veiledning her i kveld. Og, så vær frimodig og bare ring inn. Og for vi kommer til da, og på slutten av sendingen her i kveld, så kommer vi til å be for alle bønneevner, og vi kommer til å lede deg i frelsens bønn, du som ønsker å bli frelst og gi ditt liv til Jesus Kristus. Det sitter telefonvakter som kan hjelpe deg gjennom det her. Så derfor så er det viktig at du bestemmer deg for hvor du vil at din evighet skal være. Så vær frimodig. Ta opp telefon og ring inn i kveld. Amen. Svein Andersen startet Hermon Forlag sammen med sin kone Heidi i 1983 i Sunndalen i Hallingdal. Han kaller seg både forlagssjef og lagerassistent, noe som illustrerer bredden i arbeidsoppgaver i de 37 år forlaget har eksistert. Bedriften vokste raskt, og de måtte stadig øke lagret hos Hermon Høyfjellsenter. I 1997 flyttet Hermon Forlag til Lillestrøm utenfor Oslo. Forlaget fortsatte å vokse i årene som gikk, gjennom en stadig bredere utgivelsesprofil og ved å kjøpe andre forlag. Hermon Forlag har økt omsetningen 100 ganger fra 1983 til 2020. Målt i både omsetning og antall utgivelser har forlaget siden 2007 vært blant de største kristne forlag i Norge. Forlaget har i løpet av historien utgitt bibler, andaktsbøker, barnebøker, romaner, biografier og gavebøker, til sammen over 2000 titler.
kanskje har forlagets største bidrag til norsk kultur og kristen virksomhet vært den norske bibeloversettelsen Bibelen Guds ord, som utkom i 1997, og siden har gjennomgått en språklig revisjon. Denne regnes nå som en av de viktigste bibeloversettelsene av Bibelen til norsk språk, og oversettelsesarbeidet gjort av teologer og redaktører som virkelig tror at hele Bibelen Guds ord. Svein Andersen ble født en natt med tornevær i Moss, og har vært en ivrig bokleser siden han lærte å lese. Han vokste opp i en fattig evangelistfamilie, ble mobbet og kalt Lille Jesus, og lånte bøker på biblioteket i metervis. I ungdomstiden gikk han en tid bort fra Jesus, og var en ivrig boktyv. Nå har han i flere tider reist verden rundt på bokmesser, og har sørget for å få til Norge det kristenheten i Norge bør kjenne til. Hermon Forlag tilhører en presset bransje, med mange nedleggelser og omorganiseringer. Svein Andersen har også møtt motgangstider, men har med gode medarbeidere, rådgivere og Guds hjelp funnet en vei gjennom stormene. Ja, da vi tilbake her i studio, og med meg i studio i dag så har jeg Svein Andersen fra Hermon Forlag. Kjempefint at du hadde tid til å ta mandagskvelden din her, Svein. Jo, takk skal du ha, Bjørn Tore. Det var jo veldig morsomt å se denne 2 år gamle introen da. Det var 2 år og 10 kilo, sier jeg. Så det er veldig artig. Og ja. Veldig moro å se hvordan journalisten deres løftet fram bibeloversettelsen vår. Du var jo litt innom bibeloversettelser i andakten din. Ja. Og jeg kan jo love både deg og seerne at Bibelen, Guds ord, kommer ikke til å hyre inn noen kjønnskonsulenter, og kommer heller ikke til å endre Johannes 3,16, verken i Bibelen, Guds ord eller hverdagsbibelen, for de ordene som Jesus har uttalt, de skal stå fast, og de står jo i en sammenheng av andre ord og uttrykk, og skal ikke lefses så lett med. Nei, det er jo ganske skremmende. Det var en digresjon til hva vi egentlig skulle snakke om i kveld, men jeg synes jeg måtte nevne det, spesielt siden en av de kristne avisene som slapp denne nyheten forrige uke, hvor de skrev om Det Norske Bibelselskap og deres arbeid med en revidering. I de stykkene i den kristne avisen så klarte de å vise bilder av Bibelen, Guds ord, som jo ikke har slike revisjonsplaner, bare for å ha nevnt det. Ja, og det er kjempeviktig, for det handler jo om at sannheten, det er jo det som er det viktige her når vi prater om Guds ord. Sannheten, tro i kjærlighet. Man skal ikke ha en bibeloversettelse som er politisk korrekt eller som passer med dagens syn i hverken den ene eller andre kirken. Det skal være så nær opp til grunntekstens ord og mening som mulig. Ja. Det, for det er klart, det blir en stor forskjell på å være jomfru og en ung kvinne. Blant annet, det har vi jo allerede hatt siden 2011. Ja. Og nå når fortapelsen som Jesus beskrev som, blant annet med ord som evig pine, hvis det endres til hva var det? Gå til grunne, det er jo en ende. Det er jo, nå er det borte, og nå er det slutt. Det, ja. Det henger ikke sammen med de andre ordene som Bibelen bruker, og de ordene som Jesus selv sa. Nei, det henger ikke sammen med evigheten, faktisk. For det, når du har gått til grunne, så er det til grunne. Da er det ingen evighet. Men Nei. Vi gleder oss til en evighet sammen med Jesus. Det gjør vi. I Guds nærvær. Mm. Ikke fordi vi har gjort noe spesielt eller fått til livet på alle områder, men fordi Jesus døde for våre synder og Gud utslettet skyldbrevet mot oss på grunn av Jesu blod. Ja. Men grunnen til at du er her i dag, Svein, ja, det er jo faktisk for å snakke om den nyeste boka til Jonathan Cahn. Ja. Og den heter Mørkets makter, åpenbares fortidens guder, vender tilbake. Det gjør den. Den har bare vært i salg i 14 dager. Jeg forstår du allerede har rukket og lest omtrent hele. Ja. Og vi har allerede mått be trykkeriet om å trykke et nytt opplag. Så det er en bok som både rives bort og leses. Bare et kvarter før jeg kjørte hit i kveld, så fikk jeg en tekstmelding. Det må jeg nesten lese for deg.
For det visste jo ikke avsenderen at jeg skulle hit. Men det var den gamle pinsepredikanten Herman Menzoni, som jo har vært forkynner I pinsebevegelsen helt siden 1954, tenk på det. Nå han 86 år, og han var også en av de første som fikk denne boken I posten. Så sendte han meg en oppmuntring her I tidlig I kveld, hvor han skriver «Mørkets makter åpenbares, har jeg nettopp lest igjennom. Hvilken bok og hvilke sannheter den avslører? Det må være det sterkeste, mest avslørende dokument Hermon har trykket. Den bør massespres over hele landet.» Og så kommer han med en litt lengre kommentar, men det var en veldig god oppmuntring å få fra en herrens tjener som har forkynt ordet, vunnet hundrevis av sjeler og tjent Herren gjennom et langt liv. Ja, og det var det jeg sa til deg. Altså, når jeg begynte å lese denne boka her, så var det jo sånn at det var jo... Når jeg la den fra meg, så var det sånn at jeg tenkte, når kan jeg ta den opp igjen? For det som var, han utrolig fengende I denne boka. Men Jonathan Kahn, det jo ikke alle som kjenner Jonathan Kahn. Kan du si litt om Jonathan Kahn? Ja, nå jo dette den sjette eller syvende boken som vi ut I Iran. Og jeg må jo bare innrømme selv, hver eneste bok har vært rystende lesning for meg. Og jeg har lest de aller fleste av dem to ganger. Nettopp fordi han har en sånn innsikt I Guds ord, og I det profetiske. Så det tar nesten pusten fra deg. Veldig vanskelig å legge fra seg. Han sier jo ikke selv at han en profet, har aldri brukt det ordet om seg selv, men jeg vil si jeg har vel aldri lest noen forfatter som har så sterk profetisk innsikt som Jonathan Kahn. Han kommer jo fra en jødisk familie, vokste opp I et jødisk hjem og I synagogen, men hadde en nær døden opplevelse når han var rundt 20 år, og ble da en kristen, messiansk jøde som vi kaller det. Så han en rabbiner, men en kristen forkynner. Og veldig innsikt I originalspråket, selvfølgelig hebraisk, og I Bibelen I det hele tatt. Og har jo av amerikanske medier blitt fremhevet som en av de sterkeste kristne røstene I vår tid, og nevnes da I samme åndedrag nærmest som Billy Graham. Og det som gjør bøkene hans spesielle for meg, må jeg jo si, både det at han åpenbarer Guds ordet, men han viser så tydelig at Gud på tronen. Han har all makt, og det ingenting av det som skjer som kommer overraskende på Gud eller uforvarende. Og Gud har sin plan, og han gjennomfører sin plan etter sitt faste forsett, til rett tid, hele veien. Så jeg synes jo det veldig trosstyrkende lesning. Ikke bare wow, og du fryser på ryggen, og håret reiser seg, og alt dette her, det sånn følelsesmessig når du leser, for du får sånne opplevelser når du leser. Og her, mørkets makter åpenbares. Det virkelig en åpenbaring å lese, for han peker på ting som du og jeg sikkert har ant og skjønt at jo, det dette som skjer. Her det noe ugler I måsene, for ikke å si slanger, og her det noe mer enn det som vi ser med det menneskelige øyet. Og nettopp dette det han påpeker ut ifra historien og ut ifra Guds ord, på en fantastisk måte. Ja, og det jo noe av det som jeg sitter igjen med når jeg leser denne boka, det det at, at han behersker det hebraiske språket, sånn at han vet egentlig hva grunntekstene sier, hva Toraen sier og sånne ting. Og det gjør jo at det på en måte så får et helt annet perspektiv, på en måte, ikke sant? Ja, og når du får det inn I det profetiske, så I vår tid, så ryster det deg. Men du sitter også med noen aha-opplevelser og skjønner ting som du har ant.
og ikke hatt innsikt i eller åpenbaring om, da. Og denne boken får du jo, du som leser, får jo kjøpt den her på Vision Webshop i kveld. Kan ringe inn. Her sitter folk klare ved telefonene. Ja da. Den koster 299 kroner, og du må gjerne kjøpe to, så du har en å gi til en venn. Det er snart jul. Det er det også, ja. Så, men det som, det, noe av det som er saken her er jo, ikke sant, altså, mørke smakter. Jeg er jo sånn, når jeg leser en bok mange ganger, så det er ikke så gøy å låne bøkene mine etterpå, for det er masse notater i bøkene og sånn. Gjør du også sånn? Ja. Så derfor, men altså, og det er jo det som er interessant med denne boka her, at du ser et perspektiv av to planer. Du har Guds plan, men så har du også egentlig mørkes planer. Ja, han sier jo tydelig fra når han snakker om mørkets makter eller fortidens guder eller avguder. Det jeg egentlig skriver og snakker om, sier han, det er jo de demoniske krefter, altså åndsmakter, som står bak disse navnene som de ulike gudene har hatt og har. Så det er åndskrefter, som du sier. Det er to verdener som kjemper mot hverandre. Og heldigvis har vi lest siste kapittel, så vi vet hvordan det går. Det er Gud som er på tronen. Han kommer til å bli på tronen. Og ingen skal noen gang kunne ryste ham av tronen. Så det er Guds planer som vil fullendes og lykkes til slutt. Men før den siste dagen kommer, så er det jo mye som tyder på, også i boken til Jonathan Kahn, at tidene kan bli enda mer urolige enn det som vi ser nå. En av de tingene som som slo meg ned, det er ganske i starten av boka her, så står det, han beskriver prekristne nasjoner kontra postkristne nasjoner. Og da bare skal jeg lese et lite utdrag her, så står det, en prekristen sivilisasjon kan kanskje produsere en Caligula eller en Nero, men en postkristen sivilisasjon produserer en Stalin eller en Hitler. Og når jeg leste det, så slo det meg faktisk, for jeg leste biografien til Bonhoeffer, Dietrich Bonhoeffer, og dette her var jo det han prøvde å gjøre på, i 1933, å få den tyske kristenheten til å stå imot det nazistiske, men de bakka tilbake og åpna veien. Det er jo sånn at når du forkaster Guds sannhet og Guds ånd, så åpner du jo rommet som har vært kanskje renset for demonisk innflytelse og avguder og blitt feiet og rent. Når Jesus snakket om en som hadde vært demonbesatt, at du må passe på å fylle rommet med den hellige ånd og kraft og Guds liv, ellers så vil de åndene som var der komme tilbake og gjøre det enda verre. Og det er jo det man opplever i postkristne nasjoner, altså nasjoner som forkaster Guds ord, Guds evangelium, Guds tilgivelse og kjærlighet, Guds åpne faderarmer. De slipper til noe som er mye, mye verre enn de som aldri har opplevd Guds nåde og Guds velsignelse over livet sitt og landet sitt. Ja, det er utrolig spennende, men nå skal vi ha et innslag, og så følg med, så kommer vi tilbake her og prater mer om boka til Jonathan Kahn. Jeg blir kreftfri etter forbønn på Visjon Norge, og jeg takker også for at sønnen vår er på bedringens vei etter forbønn på Visjon Norge i går. Min mor hadde hatt en skadet rygg, men nå har smertene blitt borte. Takk. Jeg ble fullstendig helbredet fra kreft etter forbønn på Visjon Norge. Jeg er så takknemlig. Jeg har vært til kontroll for soloskop og i et CT og gastroskopi. Og alt var fint. Jeg er så glad og takknemlig. All ære til Jesus. Det kom et kunnskapsord om hårtap for en stund siden. Det har blitt oppfylt. Jeg har sluttet å miste masse hår. Gud velsigne dere. Takk for forbønn.
Nå jeg mye bedre I ryggen. Ja, det mennesker som har opplevd å bli helbredet gjennom forbønn. Så for deg som sitter der hjemme og syk og har et bønnbehov, du kan ringe inn til callsenteret, inn I ditt bønnebehov, og du som ønsker å vite mer om hvordan du kan bli frelst, du kan også ringe inn, så kan du få en samtale med en på callsenteret. Men jeg sitter her I studio sammen med Svein Andersen, og vi skal fortsette å prate om den boka her, Mørkets makter åpenbares. Og vi snakker om fortidens guder vender tilbake, og det vi avsluttet med, Svein, det var det at du sier at hvis vi ikke fyller tomrommet vårt med noe, så vender mørket tilbake. Det var jo sånn også I Norge, når den kristne troen kom hit. Det jo Olav den Hellige kanskje som har fått æren for å ha innført troen med sverd, men en bibel- og historieforsker som var en av våre forfattere, Ingulf Diesen, han fortalte meg og skrev også boken Norsk vekkelseshistorie, at troen til Norge kom egentlig med fangne munker og kristne som ble hentet hjem som slaver fra England og Frankrike. Det var de som egentlig brakte troen, Guds kjærlighet, det å tilgi sine fiender, det å være en tjener og vise tjenersinn. Det var de som egentlig hadde troen med seg når de ble fraktet til Norge. Så med slaveskip, kan du nesten si, med vikingskip, så kom troen hit. Og vi har hatt troen nå I over 1000 år. Og så lever vi nå I en tid hvor kristen tro ekskluderes, fjernes mer og mer fra samfunn, fra skoler, fra undervisning. Ja, selv kirker som kaller seg kristne fjerner seg jo fra Guds ord. Og vil ikke forkynne det klart og rent lenger. Så Guds ord jo I ferd med å bli bannlyst også I vår kristne nasjon. Og det synes jeg, ikke minst etter å ha lest Jonathan Kahn sin bok, veldig, veldig skummelt. Jeg synes det har vært skummelt lenge, men når han viser hvordan avgudene kommer tilbake, så ja, det en rystende lesning. Ja, for det han skriver her også om mørkets treenighet. Vi tenker jo på Gud, Fader og Gud, Jesus og den Hellige Ånd. Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd, det jo det vi tenker på som treenighet, men så snakker han her om en mørkets treenighet. Hva legger han I det, Svein? Ja, han snakker jo om tre av de største gudene som jo både nevnes I Bibelen og som har stått for mye avgudsdyrkelse og ondskap I store deler av verden, med ulike navn og ulike avgudsbilder, kan du si. Og noe av det som de brakte med seg I gamle tider jo på vei inn igjen nå I vestlige nasjoner i sauedrakt, holdt jeg på å si, altså i tydelig forkledning. Mm. En av disse gudene var jo Baal, som var en av avgudene som også Israel, når de vendte seg bort fra Gud, valgte å dyrke. Du kan jo ta... Det er jo det Jonathan Kahn sier her, ikke sant? Jeg noterte meg det her faktisk. Han sier at han skriver om Israel her, og så sier han, de forkastet hans hellige forskrifter og hans pakt, den han hadde sluttet med deres fedre og hans vitnesbud, det som hadde vitnet mot den, de fulgte den tomme avgudsdyrkelsen og ble selv tomme, men de forlot alle budene, for Herren deres Gud, og lagde seg et støpt gudebilde, to kalver, og de lagde seg asjapæl, og tilba hele himmelens herskare og dyrket Baal. Og dette her står I 2. kongebok 17:15.
Så ikke sant, han viser jo helt klart også ut fra skriftene at Israel også forlot Guds ord og paktene, og da gikk det nedenom med nasjonen. Da gikk det nedenom, men selv der så sto Gud, når du leser kongebøkene og krønikebøkene i rekkefølge og i sammenheng, så ser du hver gang Gud sender en profet med et ord til omvendelse, så sier Gud, kom tilbake til meg, så vil jeg tilgi. Jeg vil utslette overtredelsene deres. Jeg vil helbrede dere. Jeg vil lege deres land. Så selv i den verste avgudsdyrkelsen, de dyrket jo også etter hvert Molok, offret sine egne barn til en avgud, og selv da sto Gud med åpne armer og sa, vend tilbake til meg, jeg vil tilgi, jeg vil ta dere tilbake igjen, jeg vil velsigne dere. Hele tiden så er det Guds hjerte som lyser også gjennom den mørkeste tiden i Israel, at Gud står der, han vil være en far, han vil tilgi, han vil lege. Og sånn opplever vi jo også nå. Du nevnte jo noen tall i stad når vi ba til Gud og snakket om samtalen, hvor mange mennesker, hvor mange barn som vår generasjon har offret til Molok, hvor mange barn som er offret på vellystens og økonomiens alter gjennom abort. Ja. At barn ikke får engang livet og en sjanse til å leve, men de mister livet mens de ennå er i mors liv. Mm. En av Gud har sagt, mens du var i mors liv, så jeg deg. Mm. Allerede da hadde jeg en plan for livet ditt, jeg hadde tellet dine dager. Så alle disse menneskene, jeg tror du nevnte at det bare i Norge var det vel 600 000 som har mistet livet siden vi fikk fri abort. Ja, hvis du, i USA, siden 73 er det vel, så er det i hvert fall i statistikkene sier at det er ca. 60 millioner aborter som er utført, og så finnes det jo sikkert en del mørketall. Det er, kan du si, veldig, veldig mørketall. Ja. Og enda så står Gud med åpne armer og sier, kom tilbake til meg, omvend dere, så vil jeg tilgi og helbrede. Men Gud er jo også den samme Gud, den samme hellige Gud som han var i Gamle Testamentet, og han gir jo også advarsler. Hvis folk og land velger å fortsette på ondskapens veier. Mm. Og det er jo også Jonathan Kahn veldig klar på, at man stiller seg selv i faresonen ved å velge døden for de ufødte blant annet. Ja, og det er jo noe av det som vi ser her, Svein, er jo akkurat den biten at det handler om en omvendelse. For hvis vi ikke vender om, så må vi på en måte spise konsekvensene av våre valg. Sånn er det jo også når du kjører bil i Norge. Hvis du kjører for fort, så er det en premie å betale. Kjører du på rødt lys, så er ikke det gratis. Du både utsetter deg selv for fare, og du vil definitivt få en bot. Og menneskelige lover er jo bygd egentlig på Guds lover og Guds rettferdighet. Det må være grenser. Det må være noe som er tillatt og noe som er forbudt hvis du skal leve sammen med andre mennesker på en god måte. Så på samme måte som Israel, som du sier, måtte vende tilbake, at Gud står med åpne armer og sier at jeg vender tilbake til meg, så finnes velsignelsen der og gjenopprettelse av paktene. På samme måte så finnes det også for postkristne nasjoner som forlater Gud. Vi har kastet Guds ord ut av skolene, vi har kastet bønn ut av skolene, og vi ser at det er et frafall. Det er det, og nå tar jo Jonathan Kahn opp flere emner gjennom boken, hvordan sekulære politikere, hvordan pressgrupper både går imot Guds ord, hvordan de forsøker å indoktrinere våre barn om at det som Guds ord sier er vondt, det er godt. Hvordan det Gud sier er feil og vil medføre en straff, nei, det er helt greit. De
Selv i Norge så det jo forslag om å komme med lover nå, hvor barn kan velge å skifte kjønn, selv mens de går i barneskolen. Altså, ting som for få tiår siden ville bli sett på som både galt og umulig, som ikke det finnes belegg for, det skal tillates på alle måter. Og Jonathan Kahn forteller jo om mange av disse grenseflyttingene som vi ser da. Han forteller hvilke avguder eller demoner som står bak nettopp det ene og det andre valget som våre politikere tar. Utrolig spennende, men nå skal vi ha litt musikk, og så kommer vi tilbake her i studio. Ja, da vi tilbake her, og vi hørte Philip og Ulf Kristiansson som sang «Hei, lyssna!» Og det kanskje det som viktig i den tiden vi lever i nå. Mørket som akter åpenbare, sa Jonathan Kahn, det den jeg sitter her og prater med Svein Andersen om. Og Svein, det her utrolig lesning. Og som jeg sier, altså jeg leste her, jeg tenkte på det, Jonathan Kahn skriver her at på slutten av 60-tallet så skjedde det noe radikalt, og når jeg leste det så tenkte jeg, det var Woodstock, ikke sant? Altså, da ble begrepet sex, drugs and rock and roll, det ble på en måte innstiftet, da så vi den løsluppende sexen, vi så feminismen og alt det, det skjøt fart fra slutten av 60-tallet. Det gjorde det, og det var jo djevelens plan å ødelegge unge menneskers liv og på ulike måter. Samtidig, siden du nevnte det i stad, så gjorde jo Gud sitt verk. Jesusvekkelsen tok jo fart samtidig med titusener på titusener av mennesker som møtte Jesus radikalt, som ble fylt med den hellige ånd, som ble døpt, som gikk ut på gater og streder og forkynte evangeliet. Så, og jeg synes Jonathan Kahn er veldig god på å vise den parallelle åpenbaringen. Jo, her er han skriver mest om hvordan mørkets makter arbeider, hvordan fortidens guder, det vil si helvetes demoner, virker gjennom politikere, media, skolesystem. Men samtidig så underslår han ikke at Gud også er på ferde. Og vi som er troende har ingen grunn til å fire flagget og gi opp og tenke, nei, alt er håpløst. Nei, Gud har en plan. Han som bor i oss er sterkere enn han som bor i verden. Og Gud ønsker jo vekkelse og framgang for sitt rike. Han ønsker at alle mennesker skal bli frelst. Samtidig så er det viktig å kjenne til fiendens planer. Det er jo en digresjon, men det er jo en av grunnene til at Ukraina har klart å slå tilbake mot den kjempekrigsmakten til Russland, er jo at de på et eller annet vis har fått innsikt i fiendens planer og i fiendens bevegelser. Og det er også viktig for oss som er kristne å kjenne til hvordan djevelen arbeider, så vi ikke blir overrasket over fiendens listige angrep. Nei, vi kan kjenne lukta på lunta og skjønne at dette er det som skjer nå, og dette er det som kommer. Og ja. Men du nevnte at vi ikke skal, at vi ikke firer flagget her, men Jonathan Kahn skriver også om det nye flagget vi har fått i vår nasjon, Pride-flagget. Ja, han avslører jo opprinnelsen og hvordan dette oppstod, og han forteller jo også om fargene, hvilke avguder de ulike fargene presenterer, og han er helt klar på at dette er ikke et flagg for feiring, det er et flagg for krig. Det er en krig mot Guds nåde. Det var Gud som satte regnbuen på himlen i sin nåde etter at han hadde straffet synden. Dette symbolet som Gud har satt, det har altså denne ugudelige bevegelsen stjålet og lagt inn sine egne farger og noen vil helt sikkert påstå at det er tilfeldig, men hver av fargene i dette flagget er jo en representant for en av fortidens avguder. Og det er ikke å leke med. Det er ikke noe for kristne å vaie eller henge opp eller gå i tog under. På ingen måte. Dette er et angrep på Gud og hans ord og på Guds barmhjertighet.
Så det er et veldig sterkt kapitel som er utrolig interessant å lese. Ja, altså hele boka er jo interessant. Jeg klarer ikke å plukke ut ett kapittel som jeg synes er bedre enn noe annet, ikke sant? Altså for det Jonathan Cahn her, han bygger kapittel på kapittel, ikke sant? Altså han tar det helt fra starten av og viser det ut fra Guds ord, hvordan Israels frafall var fra ordet, at det var det det handlet om egentlig. Ja da, og det frafallet fra ordet er jo, som vi var inne på, også synlig i kristne kirker og noen kirkesamfunn i våre dager, selv i vårt land, så fornekter man Guds ord, velsigner det som Gud har lyst forbannelse over, åpner opp for ondskapen, rett og slett. Og Jonathan Cahn, han er jo helt klar på det i den siste delen av boken, at dette er kanskje noen av de siste kampene som den kristne kirke vil kjempe, og ondskapens ånde her ønsker å knuse og kneble den levende kirken. Han er ikke snau når han sier at den eneste måten å stanse ugudelighetens og avgudenes frammarsj på, det er at Guds folk vender tilbake til Gud i omvendelse og bønn, for Gud han har fortsatt all makt, og er den som til slutt blir sittende på tronen og regjerer. Så allier deg med Gud, bli fylt med den hellige ånd, følg Jesus, og vær et lys i hverdagen, nettopp der som du er. Mm. Så, som du leste her i stad, den tekstmeldingen du har fått av Menzoni er jo en oppfordring. Jeg kan si det samme, jeg anbefaler alle til å lese denne boka her. Det var jo litt sånn, Jonathan Cahn, som jeg sier, jeg kjente ikke han, og spilte, jeg har hørt noen undervisninger av han og sånne ting, for han var jo ganske fremme når det gjaldt trumf og det her med presidentvalg og sånne ting. Så, men det er en fantastisk bok. Det er en fantastisk bok, og den gir deg mest alt en tro på at Gud holder fortsatt hele verden i sin hånd. Ja. Så gå inn på webshoppen og bestill den der, eller ring inn til callcenteret, og du får den for 299 kroner. Det vil si at du får 3 bøker for under 1000-lappen. Har du enda penger til overs? Ja, hvis du har 1000 kroner, så har du det. Det er helt sant. Men det som er, bare sånn helt, vi har noen minutter igjen her, og jeg tenkte på det her. Det står jo om, altså til og med Paulus sier jo, ikke sant, han også kjempet jo med disse tingene i den perioden, at han sier at Gud overlot mennesker til sin egen dømmekraft, sviktende dømmekraft egentlig, fordi de ikke ville følge Guds ord. Så. Sånn var det den gangen, og sånn er det fortsatt. Selv om Gud står med åpne armer, med et smil full av kjærlighet og sier velkommen hjem. Jeg vil tilgi. Jeg, og Gud sier ikke bare han vil glemme dine synder, han vil utslette dem. Mm. Som om det aldri har skjedd, uansett hva det er, så er Gud en god far som ønsker at alle mennesker skal bli frelst. Og han har gjort i stand ved Jesu hjelp en bolig for deg i himmelen. Og det er det som er hans plan. Ikke at du skal gå til grunne eller havne i fortapelsen. Nei, Guds plan for deg er en god plan, og den er en bolig i himmelen for evighet. Ja. Svein, vi kunne sitte her og prate i timer, men tida den går veldig fort. Så tusen takk for at du satt av den siste dagen i oktober til å være her på Visjon Norge. Takk for at jeg fikk komme, Bjørn Tore. Så, og jeg bare oppfordrer alle til å kjøpe den boka, ring inn eller gå på i webshoppen og kjøp den. Så tusen takk for at du kom. Da går vi til reklame.
Ja, velkommen tilbake. Da ønsker jeg bare å minne om at om et par dager så vil vi ha fokus på Albania i studio direkte. Da kommer Koli Puka og besøker oss, og vi blir med på innspurten før byggestart. Så gå inn på vår webside visionnorge.com og du kan følge med hva som skjer der. Og da skal vi ha en prat med Øyvind Heggenes, som sitter i Bergen. Hei, Øyvind. Hallo. Hei. Hei, Sand. Takk for sist. Hallo? Kan du høre meg, Øyvind? Hallo. Hører du meg? Ja, jeg hører deg. Kan du høre meg? Ja, jeg hører det fint. Ja. Ja, jeg sier takk for sist. Det jo ikke mer noen uker siden vi var sammen i Bergen. Nei, det var veldig fin alternativmessen, og ja, veldig bra. Det var alternativmesse også. Men Øyvind, du kommer jo fra noe som heter Gatekirken. Kan du fortelle oss litt om hvordan altså Gatekirken, sånn som jeg forstår det, så jo det et samarbeid mellom kristne fra forskjellige forsamlinger? Ja. Vi har noe som heter Bergen Street Mission. Det er vel det offisielle navnet på det. Det er en gatekirke der vi går ut blant mennesker og forkynner evangeliet, ber for syke og prøver å fylle noen behov i menneskers liv. Da. Et arbeid vi har hatt noen år i Bergen, og så vi har sett har vokst ganske mye de siste årene. Så det er evangeliseret. Så, men Gatekirken har det sitt, eller Street Mission har det sitt utspring i Nordhordland Bibelsenter, eller er det mennesker fra forskjellige steder? Ja, vi startet Gatekirken i Nordhordland Bibelsenter. Etter en stund så møtte vi en gjeng som holdt på med et prosjekt som heter, som hadde vært ganske mange folk, som nå var igjen ganske få av. Så vi valgte å slå oss sammen. Så nå på, vi kaller oss Bergen Street Mission, vi har en nettside som heter Bergen Street Mission. Men når vi var på Alternativmessen nå, så presenterte vi Gatekirken fra Nordhordland Bibelsenter. Ja, så, men ja. Når jeg var på Alternativmessen og møtte deg der, så var det jo mennesker fra andre forsamlinger også som var med på stand deres. Ja, og det går veldig på tvers av menigheter. Det er veldig mange forskjellige menigheter og forskjellige settinger som er med på gaten. Og sånn tror jeg det må være liksom en spesiell menighet. Jeg tror det må være Guds folk som velger å sammen gå ut for å forandre verden. For det er den opprinnelige tanken, tror jeg. Ja, jeg er enig i det. Og det var jo litt spesielt. Alternativmessene er jo litt spesielle, for det er jo klart at der kommer jo mennesker som er søkende. Ja, absolutt. Det er et ganske optimalt sted for kristne å være. Det er folk som har spurt meg at hvordan kan dere som er kristne på Alternativmessene? Og det er jo kanskje det stedet, et av de stedene der vi trengs mest, fordi at som du sier, folk så er der søker etter sannheten, og ingen har funnet sannheten, men funnet en erstatning. Og da er det greit å kunne være der og presentere den faktiske sannheten. Ja, og det er klart at det som også vi så på Alternativmessa, det er jo det at hovedtyngden av de besøkende er kanskje, hvis jeg sier at de er fra 25 til 45 år eller noe sånt, så det er egentlig unge voksne som er på leiting i livet. Ja, helt enig. Det er mange jeg fikk. Flere selv sier at de har vært kristne, men de hadde valgt å gå videre fra det, så de sier da. Så de alternative, de veldig mange av de har jo Kristuskraften. De tror på en form for Jesus. Så men de har funnet en del ting på veien så gjerne ikke helt stemmer med det Jesus snakker om. Så de har alt å tro på i tillegg. Og utfordringen der er jo at Gud ønsker ikke å dele æren med noen. Så han ønsker å være den eneste herren.
Så, og det jo det vi egentlig opplevde der også når du prater med mennesker, altså de fornekter jo ikke Kristus som en kraft, mange av disse healerne og spåmennene og disse her, de tror jo at Kristus er en kraft, men de tror ikke at det er den eneste veien. Nei, og det er jo, man kan jo tenke at det kan være en utfordring, det er jo et miljø der alle er enige om at sannheten er relativ, at sannheten, din sannhet er din sannhet, og min sannhet er min sannhet. Så vi kommer jo der som kristne, og finnes en sannhet, og at den sannheten faktisk heter Jesus. For Jesus sier det selv i Guds ord, han er veien, sannheten og livet. Han er ikke en av veiene, han er ikke en sannhet, en av veiene til livet, men han er den manifesterte sannheten, og det fikk vi lov til å presentere der på Alternativmessen. Vi merket at vi var på det. Og det som også var ganske interessant var jo det at det var jo mange av disse healerne og sånne ting, ikke sant? De tok jo 400-500 kroner for en 20-minutters samtale, mens Gatekirken hadde jo en stor banner som sa at det er gratis samtaler, det er gratis forbønn, og det er gratis veiledning. Ja, ja, og det var mange som bet seg merke i, så det virket jo veldig bra. Så fordi at vi, for oss var det viktig å kunne presentere det for å elske mennesker, for å fortelle mennesker sannheten, og for å vise at vi hadde ikke noe å tjene på at de fikk vite sannheten. Vi bare ønsket det. Så vi hadde... alle som har stand, så å si alle som har stand på Alternativmessen, de har en grunn til det. De betaler en viss for å kunne fronte sitt budskap eller sine produkter, og håper på å få denne summen noenlunde inn igjen etter messen. Vi betalte en sum for å stå der og informere mennesker om det vi mener er den eneste riktige veien, da. Og gjorde det gratis. Og veldig mange mennesker la merke til det. De kunne komme bort og få forbønn, og det var ingen som kom med kortterminalen etterpå eller ønsket å få penger av dem. Men de fikk oppleve det at kjærligheten koster faktisk ikke noe. Og det som var fantastisk på fredagen der, så var det jo sånn at det var noen skoleklasser som hadde fått i oppdrag å på en måte lage en rapport om Alternativmessa. De gikk rundt og stilte spørsmål, hvilken kategori er dere og liksom sånne ting. Og det som er fantastisk, det er jo det at Gatekirken fikk jo be med flere til frelse der. Ja, det er veldig kjekt. Og vi fikk jo se, jeg tror på sånne steder, jeg tror Den Hellige Ånd liker seg veldig på sånne steder. For alle gangene vi har vært på Alternativmessen, så har det skjedd overraskende mye tegn og under. Vi ser mange ønsker å komme til Jesus, folk etter samtaler, og folk gått hjem og renset husene sine for krystaller og statuer. Og som du sier, mange ungdommer fikk oppleve å ta imot Jesus som Herre og Frelser. Og de fikk oppleve helbredelser og fikk hilsener fra Den Hellige Ånd. Så jeg tror de satt igjen med mye positivt etter å ha fått møtt oss da. Og det er klart det som er jo det at de menneskene som søker etter et alternativ, mange ganger så tenker vi at de søker et alternativ til kristenheten, men det er jo ikke det de gjør, de søker et alternativ til det livet de lever i dag. Ja, helt sant. Ja, for de leter jo, altså, det er jo ingen som med vilje leter etter en løgn. Det er jo helt vilt å påstå, men de leter etter sannheten, og de ser etter den, men de finner noe i virkeligheten som minner om sannheten. Og problemet der er jo at det er kun sannheten som setter deg fri. Så vi opplever veldig mange i disse miljøene som er bundet av mange ting, bundet av sin form for religion, bundet av alle mulige guder, bunnet av tvangstanker, så kommer det mye ting som kommer inn med en sånn feil åndelighet. Og mange av disse, vi fikk ikke bare snakke med de som kom på messen og var betalte kunder, men vi fikk snakke med de som satt på de andre stedene og fikk bedt for de og fikk vært med og ledet de også til Jesus. Og det synes jeg kanskje var
var noe av det råeste med å være der, var at folk kom fra andre steder og ønsket å få forbønn og faktisk bli helbredet. Ja, og det som er interessant på en alternativmesse, det er jo det at folk er jo der for å egentlig søker en åndelig opplevelse, og det gjør jo også at utstillere, ikke sant? Altså, det var jo ingen som la skjul på at de var hekser og spåmenn og tarot kort spådamer og sånne ting. Og derfor så er det også sånn at du kunne forkynne evangeliet veldig frimodig egentlig, fordi alle andre forkynte sine ting frimodig. Ja, og det tror jeg vet av at folk på alternativmessen, kristne folk der både tidligere og i år, så har så ikke forkynne, og de hadde regler om å ikke forkynne og ikke be for syke. Og jeg tenker at da er det kanskje like greit å ikke være der. For hvis du skal være på et sånt sted, og hvis du skal være midt i mørket, så må du la lyset ditt skinne. Du må la mennesker få lov til å se han som faktisk du er der for å presentere. Så vi må være frimodige og være ærlige med både frelse og dom, være ærlige med at det finnes både gode og vonde krefter, og være klar til å svare folkene på de spørsmålene de faktisk har. Ja. For det var flere som vi snakket med der, så sa at det er så godt at kristne folk faktisk vil svare oss, for de hadde opplevd kristne som hadde bortforklart spørsmålene de, så ikke ville svare på de tidligere. Mm. Så jeg tror det er viktig at vi lar lyset vårt skinne på rett måte. Ja, og at vi er klare på at det finnes faktisk, vi er evighetsskapninger, og det finnes to utganger. Mm. Det finnes et himmel, og det finnes et helvete. Ja, helt klart. Ja. At vi ikke bortforklarer sannheten. Ja, det er veldig viktig, og det opplevde jeg fikk direkte spørsmål, og fått direkte spørsmål av folk før om at ja, tror du at hvis ikke jeg tar imot Jesus og har en annen tro, så tror du at jeg da kommer til helvete? Og da må jeg svare at jeg må forholde meg til det Bibelen sier. Og Bibelen sier at Jesus er den eneste veien. Mm. Så når du er ærlig med mennesker, så vil de også godta det du sier. Men sånn gatekirken i det vanlige, dere er på byen hver helg i Bergen? Ja. Vi har to stander. Vi har en på Torgallmenningen, der det er mer sånn, om man kan si, vanlig type evangelisering. Da vi ber for syke og forkynner evangeliet, og deler ut bibler og nytestamenter og litt sånn. Mm. Så har vi også nå i to år hatt en stand midt nær i rusmiljøet i Bergen, der vi får lov til å dele ut, vi lager middag til mange, ca. 60 personer hver eneste lørdag. Og lager en del kaker og litt, som vi har en fantastisk dame som heter Solveig med, så bare disker opp med de utroligste kakene om middagen. Og så deler vi ut klær til de og hjelper folk inn på evangeliesenter om de vil det, og prøver å liksom gi dem en touch av Jesus i hverdagen. Ja. Og vi opplever omtrent kun positiv respons. Vi opplever vi er velkommen og at folk vil møte ham. Det er fantastisk, Øyvind. Jeg vet du er på jobb, så jeg skal ikke ta mer av tida di. Men tusen takk for at du satte av tid til å fortelle om hva gatekirken i Bergen gjør. Og hvis folk er interessert i å bli involvert i gatekirken, så er vel det sikkert mulig? Mm. Da kan de gå på nettside Bergen Street Mission på Facebook og ligge seg til, eller de kan finne meg på Messenger, Øyvind Heggernes, og bare sende en melding til som helst, så vil jeg svare. Kjempefint, Øyvind. Tusen takk for at du satte av tid til å bli med på studio direkte. Ja, ok. Gud velsigne deg. Ha det bra. Gud velsigne deg. Ha det bra. Ja, da var det var et intervju med Øyvind Heggernes i Gatekirken i Bergen, og de er ute i Bergens gater for å gjøre en forandring. Og da skal vi gå til musikk. Skal vi høre New Name Written Down in Glory med Charity Gale. Ja, da har vi fått en ny gjest i studio. Og han heter Olav Arman Olsen. Olav, hyggelig at du har tatt turen til studio direkte.
Det er min fornøyelse, Bjørn Tore. Ja. Olav, vi har jo kjent hverandre i noen år. Vi har jo ikke sett hverandre på kanskje snart 20, men sånn er jo livet. Kan du fortelle, Olav Arman Olsen, hvem er Olav Arman Olsen? Hvor kommer du fra? Hvor er du født og oppvokst? Jeg ble født i Halden i 1952. Oppvokst delvis ut på Hvaler, på en liten holme. Og delvis i Oslo, mest i Oslo da. Jeg egentlig oppvokst i Oslo. Og blei, ja, som du nevnte i stad, jeg vokste opp i, med 68-generasjonen, med sex og drugs, en rock'n'roll, og fikk et radikalt møte med Jesus Kristus i 1974, som snudde opp ned på hele livet mitt. Det er fantastisk. Ja, det var voldsomt. Og, ja. Og etter 74 så har du gjort litt forskjellige ting. Ja, etter 74, altså jeg var, jeg bodde på Tennsenter i Oslo. Det var en sånn, et gammelt trehus på Vålerenga, trekkfullt, uisolert hus hvor vi levde i tro, fra hånd til munn. 20 kuldegrader og snø, og, men der var den hellige ånd og varma. Og, så vi opplevde tegn og under og mirakler der. Og jeg fikk lære Jesus å kjenne. Så jeg var der en stund, og så hadde jeg en periode på en del år hvor jeg gikk bort fra Gud. Hvor jeg gikk langt bort fra Gud. Altså det vil si ikke inni meg, men jeg var tilbake på dop og på gata. Og det gikk mange år. Og, når jeg sier at jeg gikk bort fra Gud, så vet jeg at han var aldri langt borte fra meg. Så ja, det var en periode der hvor alltid når jeg ropte til han når jeg var i nød, så var han der med en gang, og jeg kjente hans nærvær og tilgivelse og sånn. Men så var det vel på slutten av 80-tallet at jeg kom tilbake til Herren, og siden det så har det bare gått oppover. Og Ja, vi møttes jo, Olav, i ja, vi jobbet faktisk en kort periode i samme firma. Jeg jobbet i en avdeling i Bergen, og du jobbet her på Østlandet. Stemmer. Predata. Ja, men det som men du reiste jo på bibelskole, så vi var jo faktisk i samme forsamlingen. Litt. Ja. Ja, det var i 96. Da, mens jeg jobbet i det firma i Hokksund her, så fikk jeg så lyst til å gå på bibelskolen. Lære Gud bedre å kjenne, og jeg kjente at jeg trengte noe, en boost i livet mitt, og noe nytt. Og, så jeg dro over der, og var, når jeg kom dit, du var jo ungdomspastor der den gangen, og bodde rett ved skolen. Så der gikk jeg 2 år, fra 96 til 98, under pastor Enevald Flåten. Så, og jeg mener, altså de 2 årene, ja, det var helt spesielt. Når jeg kom på bibelskolen, så tenkte jeg, ja, du vet, jeg var litt sånn, jeg er jo gammel gategutt, sant, og tenkte, det her, det fikser jeg helt fint, da. Og det her surfer jeg på. Men jeg var, ville virkelig lære Gud å kjenne. Jeg sa til Gud, da er det du og meg. Og jeg savnet en familie også, men jeg sa, Gud, de 2 årene her gir jeg til deg, og jeg vil lære deg å kjenne. Og, men jeg hadde den der holdningen med meg, tror jeg. Ikke sant? Stolthet og litt arrogant i forhold til andre. Og, selv om jeg var herlig frelst, sånn. Så jeg tenkte at det skulle bli 2 vidunderlige år med å surfe på Guds herlighet. Og det jeg opplevde var at Gud tok meg sånn her, som en løk, og skrelte meg skall på, fra skall, sånn. Alle forsvarsverker og alt, for å komme inn til kjernen av den jeg egentlig er. Da. Det forandret livet mitt, Bjørn Tore. Han er nådig og god, men det var ikke bare godt den prosessen, for å si det sånn.
Nej. Och det är ju gärna sånt att vi kan vara lite cocky, men Gud vet hur man ska plocka oss ner. Men det som var fantastiskt, Olof, det var ju det att Gud välsignade dig ju. Så du blev ju gift när du var där och du fick den familjen som du på en måte hade långt bak i bakhuvudet. Mm, jag fick den bästa kona du kan tänka dig. Två goda gutter, två goda söner. Du vet, när jag kom till bibelskolan, jag bodde i Drammen då. När jag drog dit och jobbade i Predata. Jag hade en gammal rusten Ford Fiesta, 1,1 liter, 10 år gammal, som så vitt humpa och gick. Allt jag hade med när jag drog över fjället till bibelskolan, det jag hade i 4 bäreposer. Och så en äske med longplay-plater, rock and roll i baksätet. Och det var det jag ägde hade, plus en massa gäll. Tullegjeld flere hundre tusen og, men de to årene på bibelskolen Gud velsignet meg så vanvittig så jeg tok ikke opp studielån jeg jobbet på kveldene og i helgene og bestemte meg for det de fleste tok jo studielån og så, men jeg var bekymret for gjelda mi og i løpet av de to årene så var jeg nesten gjeldfri og jag mötte kona mi. Jag var i 2000 så byggde vi drömmehuset ut på Sotra. 3 etager upp på en höjd helt väst i havet med utsikt ut över horisonten. Ah, en härlig plats. Gud bara gav oss. Det var ett bönesvar för oss. Vi hade bett om ett hus hvor vi gärna ville ha en båt och en båtplats. Det var akkurat det vi fick. Så när han sant så ja, jag kunde nämna så mycket. Men så kommer den dagen då du på en måte upplever att tiden i Norge är över och du får ett kall till att resa till Tyskland. Ja. Det, vi hade flyttat in i det här nya huset då och vi fick 2 söner. Och jag började resa i Tyskland sammen med en evangelist, en vän av mig som heter Jan Roger. Och vi reste lite i jag hade aldrig varit i Tyskland för men jag var med han och jag bad och betjente människor och han förkynte evangeliet som den evangelisten han var. Skillnaden mellan mig och han var att när han hade förkynt ett budskap så han på klockan och ville vidare till nästa menighet eller kirke sant mens jeg ble forelsket i folk og sånt så men i hvert fall så ble vi kjent i tidligere Øst-Tyskland på den måten reiste litt der og jeg Gud begynte å tale til meg om Tyskland om historien deres og hva de hadde lidd under gale demoniske herskere sant och det här är härliga folket och jag bara kände Gud la Tyskland på hjärtat mitt. Så efter så jag sa till kona mi hon hade också Tyskland på hjärtat men vi hade 2 små ungar och hon var inte villig till att resa. Hon ville ha trygghet, ville att de skulle växa upp lite och bli lite äldre för vi drog till Tyskland. Men jag ville sälja huset med en gång och dra. Men hon sa rolig. Och så en dag så kom hon till mig då hade hon haft en dröm och han minste gutten hade gett henne ett ord. Han var 3 år. Så bekräfta och på det ordet så sålde vi hus och dro. Och jag sa bara halleluja, äntligen ska vi få komma till Tyskland så vi sålde allt och dro nedover. Jag husker faren min, han kände ju mig när jag var dopavhengig och allt eländigheten. Så när han hörte att vi skulle flytta till Tyskland och sälja det här huset så sa han du är ju klingern man, blir det aldrig slut på galskapen din sånt. Men jag bara hade sån och vi sålde allt och drog av gårde. Efterhand så förstod ju han då då. Och vi fick tjäna Gud där nere i 16 år. Ja. Det är fantastiskt. Fick ett nytt hus där, vet du? Ja. Kanske ändå finare. Ja. Så men
Da reiste, hva gjorde du når du kom til Tyskland? Hadde du noen kontakter, og hvordan var det, Olav? Jeg hadde et par venner, og så hadde jeg den hellige ånd. Så når vi kom til Dresden, altså, jeg hadde en god venn. Han er prest i den lutherske kirka i Tyskland, med en herlig åndstøpt kar. Så vi var veldig gode venner. Han brukte å besøke oss i Oslo, så han kjente jeg. Men akkurat i Dresden kjente vi ingen. Men Gud ledet oss på merkelig sett til den byen. Da. En nydelig by, herlig by, med en spesiell historie. Og nei, så vi kunne gjorde oss forstått på tysk og litt engelsk, og søkte fellesskap til å begynne med. Jeg hadde på hjertet å starte husgrupper. Jeg var veldig betatt av og hadde en misjon om å plante husgrupper og multiplikasjon og det her, sant, ikke sant? Hadde lest Castellanos bok G12 om multiplikasjon og trene ledere og sånn, men, og jeg tenkte det når jeg kom fra Norge, så tenkte jeg det blir piece of cake, det går fort det, men det gikk ikke så fort i Tyskland. Nei. Men det er interessant, Olav, men vi skal høre ha en sang som heter Setter min lit til deg, og så kommer vi tilbake her og fortsetter å snakke med Olav Arman Olsen. Ja, da vi tilbake her, og jeg sitter her med Olav Arman Olsen, som har vært misjonær i Tyskland i mange år. Olav, du kom til Dresden, og dere startet noe som heter Healing Rooms. Ja, etter hvert. Først så tjente vi en del 3-4 år i en vineyard-menighet som hadde problemer, og vi ble bedt om å komme og hjelpe til der. Og vi var med og fikk den på spor igjen. Men så kjente vi at vi hadde en helt annen visjon, og vi kjente at det var ikke rom for det vi hadde i hjertet vårt i den menigheten. Så vi bare velsignet pastorvennene våre og medpastoren som vi hadde tjent med, og gikk videre, og så startet vi Healing Rooms, plantet vi Healing Rooms. Så for de som ikke vet hva Healing Rooms ja. Er, kan du fortelle litt om, på norsk så er det jo helbredelsesrom. Ikke sant? Ja. Ja. Det er to bevegelser i verden, internasjonale bevegelser. Den ene, Healing Rooms-bevegelsen, er ut fra Bethel Church i Redding, i California, Bill Johnson. Den andre har sin begynnelse i John G. Lakes gamle hus i Washington, staten Washington i USA, i Spokane. Og han som startet det, han var en venn av Bill Johnson, og han var lenge i Redding. Han ble døpt i den hellige ånd og ild, og dro opp der og startet og leide det samme huset som John G. Lake hadde hatt, og ba i de samme rommene. Han ble betatt av den, og så sa Gud, du skal starte en bevegelse og plante flere healing rooms. Begynte å skje tegn og under og mirakler. Mennesker ble helbredet på underfullt vis. Altså, metall forsvant fra kropper, og folk fikk syn og hørsel, og kreft måtte gå, og sånn, i mange av de her healing roomene. Så vi ble veldig betatt av det, og vi fant ut at vi ville begynne å mer offisielt be for syke i Dresden. Jeg har jo også veldig på hjertet å forkynne evangeliet. Da. Til å begynne med så var det mye å dele en til en og be for syke og sånn. Så når vi bestemte oss for det i Dresden, Dresden er en by på 600 000 som Oslo omtrent, med forskjellige menigheter, mange tradisjonelle, religiøse menigheter, og noen litt mer karismatiske menigheter.
Så vi ble enige med de nasjonale lederne for Healing Rooms I Tyskland, et ektepar, at vi presenterer oss I Dresden. Vi kaller sammen lederne for alle menighetene, og så presenterer vi for dem hva vi skal gjøre, så ikke de steiler. Det gjorde vi, og alle kom, og vi hadde et fint treff sammen. Fra dagen vi proklamerte at vi startet Healing Room, så strømmet folk på og ville være med, kristne folk, fra alle mulige, fra statskirke, pinsevenner, metodister, you name it, som ville be for syke. Og vi fikk høre fra mange at de hadde ventet på det, og de hadde prøvd å starte det tidligere, men det hadde ikke funket. Så teamet var der. Det var bare å sortere ut. Og vi brukte et år på å trene teamet. For det når du kommer fra forskjellige sammenhenger, så har du forskjellige ryggsekker med forskjellig pikkpakk. Så det, vi brukte et år på å få noen av de her til å gå I en retning. Vi endte opp med 12 stykker. Så vi åpnet Healing Room sammen. Fikk låne et lokale. Og hadde åpent for bønn 2 ganger I uka. Til å begynne med. Ja. Ja, nei, så jeg kjenner jo konseptet med Healing Rooms fra jo John G. Lake. Han drev jo med det her. Ja. Jeg husker jeg leste om det. Og han var jo ganske... de som ikke fikk plass I Healing Rooms, han sendte jo folk hjem. Ja. Og han sa jo til de han sendte ut, du kommer ikke tilbake før personen helbredet. Ja. Så enkelte av de han sendte ut var jo borte I 28 dager før de kom tilbake igjen, ikke sant? Jo. Det er jo også, det sies jo også om John G. Lake I Spokane der, etter at han kom fra Afrika, han åpnet der I Washington, at han låste jo folk inn på et rom, sant? Tok nøkkelen og sa du kommer ikke ut før du helbredet. Sånn. Og folk opplevde mirakler ad masse i de rommene. Sånn. Så Gud en miraklenes Gud. Nå vil ikke jeg påstå at jeg har sett så mye som John G. Lake har gjort. Hos oss var det veldig mye indre helbredelse. Vi hadde veldig mye folk som var knust. Og vi slutta jo av under pandemien da. Da var alt annet stengt. Folk fikk ikke lov å lovsynge I menigheten I Tyskland. Ok, det kunne komme 50 stykker inn hvis de hadde 2 meters avstand, men de fikk ikke lov å åpne munnen, sant? En sånn kontroll, sant? Men vi hadde åpent. Vi hadde en eske med masker på bordet og sa, hvis du føler deg utrygg, så ta på deg maske. Men vi vasket hendene våre I sprit, og så ba vi for syke. Og folk kom fra alle kanter. Så det var veldig, veldig herlig, og vi kunne betjene dem og sånn. Og så, på slutten så hadde vi åpnet, vi hadde en del konferanser, profetiske roundtables og sånn, med profetiske folk som vi kjenner, I Healing Rooms, fra USA og Storbritannia og over hele Europa, som vi arrangerte konferanser for. Etter hvert så fikk jeg forkynne ordet mer og mer. Det det som egentlig ligger meg på hjertet da. Så da skal vi høre en sang som heter Han Herre. Så da setter vi over til musikk. Ja, det var Randi Filtvedt Johansen med Hannas sang. Det gikk litt fort her I stad, men sånn det. Jeg sitter fortsatt her med Olaf Arman Olsen, og vi har pratet litt om Healing Rooms, som steder hvor folk kunne komme og få forbønn for å bli helbredet. Det var det som var målsetningen. Yeah. Men du har jo også vært involvert I den profetiske tjenesten med Rick Joyner, og det vi kaller for round tables, et godt norsk ord, det vel rundt bordet samtale, kanskje, hvis vi skal kalle det noe sånt på norsk. Ja. Ja. Fra jeg gikk på bibelskolen så har jeg vært opptatt av det profetiske veldig, det profetiske ordet. Og jeg husker når jeg gikk på bibelskolen I Bergen, så solgte jeg det første boka til Rick Joyner I bokshoppen. Mm-hmm. Altid når folk kom til meg og spørte, hva skal jeg kjøpe? Jeg skal ha en bursdagspresang. For jeg var så betatt av den boka, det siste slaget.
Jeg tror jeg solgte 1000 sånne bøker I bokshoppen der. Så jeg har vært opptatt av det, og så kom jeg I kontakt med noen folk nede I Europa. Jeg reiste over til Storbritannia og var med på noen sånne profetiske Burning Hearts-konferanser med en dame som heter Alice Creswell og Rob Creswell. Og de var med i Morningstar Morningstar Network Europa. Og sånn kom jeg I kontakt med mange Morningstar-folk og mange interessante folk, og blant annet Paul Keith Davis og sånn. Og jeg ble med I det nettverket etter hvert, ble invitert inn, og fikk mye besøk av folk fra Morningstar. Altså blant annet Rick Joyners høyre hånd, Tom Hardiman og kona, de kom over med team fra Bibelskolen der, og vi hadde profetiske konferanser og weekender, og jeg hjalp dem rundt I Tyskland, og fikk veldig mye ut av det, fikk lære mye om det profetiske, og oppleve mye profetisk, og etter hvert så var jeg også over I Fort Mill, Morningstars hovedkvarter i USA på sånne Morningstar Network Europa konferanser der. Og fikk prate med de her folka og fikk lære og fikk bli velsignet og fikk spise med lunsj med Rick Joyner og Så jeg kjenner jo Rick Joyner nettverket litt igjen, men altså ikke sant, den nye som har kommet inn der vel Chris Reed, det vel han som på en måte driver mye. Han er etterfølgeren, han er kronprinsen han. Ja. Så han har tatt over nå for Rick mer og mer. Og veldig interessant kar. En ting er at han tar ut folk I en stor forsamling, forteller hva barna dem sett, hva de har hatt til middag, for å si det sånn, sant? Hvor de bor, gata de bor, sant? Og folk blir helbredet da, på sånne kunnskapsord. Men det jeg liker mest med han, og det jeg liker best med det som skjer I Morningstar nå, og I det profetiske verden, mer at det kommer på plass. Jeg hørte dere snakke I sted om hele evangeliet. Og de har veldig fokus på hele evangeliet. Ikke bare, Gud kjenner hjertet ditt, så det ok, bare les som du vil, men at Gud en hellig Gud, og at det en spesiell tid vi lever I, hvor vi må innvi oss for Gud og ha Guds frykt I livene våre. Og ikke bare leve som vi gjorde før. Så det mye skarpt der, og det mye kjærlighet der. Ja, det som jeg opplever, for jeg kjenner jo litt til Chris Reed, og at det ganske retningsgivende. Ja. I den forstand at, som du sier, Gud en hellig Gud. Liksom, det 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 handler om. Det det handler om. At vi kommer til han og med respekt. Liksom. Ikke sant? Så, ikke sant? Det litt sånn som min pastor også sier, han sier det at du står ikke og ber med hendene I lomma. Liksom. Nei, det sier jeg også. Ja, sånn det, men nå du tilbake I Norge, og du en del av lederskapet I en forsamling I Valdres. Ja, skal jeg fortelle hvordan jeg kom til Norge? Eller? Ja, du kan fortelle hvordan du kom til Norge, ja, det helt altså, greit. Vi var jo 16 år I Tyskland, og gjorde alt jeg har fortalt. Og fått mange gode venner, og ville ikke vært foruten de årene. Til å begynne med så sa jeg til kona mi mange ganger, for jeg var så glad I Tyskland, at her kommer jeg til å bli begravd. Jeg reiser ikke hjem igjen. Og hun pleide alltid å si, Olavsson, kan du ikke si sånn?
Men på slutten nå da, så kjente jeg begynte å bli sliten. Jeg begynte å lengte hjem til Norge. Og vi var i bønn og søkte Gud, og vi bestemte oss, nå reiser vi hjem. Jeg hørte faktisk, jeg var i bønn til Gud, hva skal vi gjøre? Jeg hørte han sa, det er greit nå, Olaf, du kan reise hjem. Sånn. Kom avsides sammen med meg, og så hviler dere litt. Men jeg fikk på følelsen at Gud hadde noe for oss i Norge, da. Men jeg visste ikke hva. Så vi søkte hus. Vi solgte huset vårt i Tyskland med, for nesten dobbelt så mye som vi kjøpte det for. Også en velsignelse. Og vi søkte hus på Finn mens vi satt der nede. Og vi visste at vi ville til Østlandet. Min landsdel. Kona er fra Vestlandet. Så nå var det min tur. Og det var hun helt enig i. Så vi søkte mye rundt Hønefoss og Innlandet og så Valdres. Og så plutselig en dag så vi et hus i Valdres, et lite hus på en etasje. Og et eller annet sa oss, det huset skal vi ha, og det var i Leira. Det var ikke bygd enda. Vi kjøpte det på nettet så usett, uten å ha vært på plassen en gang. Jeg var litt kjent i Valdres, så vi bare kjente at det huset skulle vi ha. Og så reiste vi til Norge i august i fjor, og bodde midlertidig oppe i Hemsedal og fikk låne en leilighet der, mens vi ventet på huset vårt. Og når vi kom dit, så visste jeg at det var to små menigheter, en i Leira og en i Fagernes, det er 3 kilometer imellom, to pinsemenigheter, kjente ikke noe til de. Og etter hvert så kom vi i kontakt med den pinsemenigheten i Leira og Ingar Jensen, han som er, jeg håper ikke han hører meg, for jeg tror ikke han liker å bli kalt det, men han er, det han gjør, det er apostolisk. Livets senter. Ja. Han har plantet mange menigheter i Innlandet, og han har en stor visjon, og han er en mann som lever med hjertet utenpå. Jeg kan ikke få ære han nok. Og når han traff oss, så var det som halleluja, han hadde ventet på oss, og folka i menigheten, det var en liten menighet der i Leira, noen trofaste gamle damer som hadde bedt og vært på sitt ansikt og bedt til Gud. Sant? Så vi fikk komme inn der, og så spurte Ingar oss om vi ville gå inn i et lederskap der. Så vi er i et lederskap der nå, og vi kjenner vi har blitt så godt mottatt, og så enda en gang, som å gå inn i noe som er helt ferdiglagt. Så nå er vi spent på hva som skal skje i Leira. Jeg følte bare at Gud tok meg sånn og satt meg ned midt i dalen. Ingen engleåpenbaringer, ingen stemmer fra himmelen. Sånn, jeg hadde ikke peiling for å si det sånn. Men der var det sånn. Så når vi kommer tilbake, Olaf, kan du få fortelle mer om det her. Nå skal vi ha litt musikk før vi går til reklame. Ja, da er vi tilbake her i studio, hvor jeg fortsatt har med meg Olaf Arman Olsen, som har fortalt om hans tid som misjonær i Tyskland. Og Olaf, nå er du tilbake i Norge og i Valdres. Og det som både du og jeg brenner for, er jo forsamlingen i dag. Mm. Altså den påvirkningen som forsamlingen bør ha og kommer til å ha. Ja, jeg pleier å si det sånn, ja, at ryggraden i en nasjon, i en hvilken som helst nasjon, det er ikke storting og regjering, det er menigheten. Og hvis ikke menigheten tar sitt ansvar og forkynner hele evangeliet og står for Guds ord og tør å stå på sine føtter og tale sannhet, så er nasjonen ille ute. Vi kan ikke stole på politikere. Vi må stole på Gud. Og så kan han gi oss gode politikere, gudfryktige politikere, politikere som kan forholde seg til Guds ord. Ja. Mm. Så, og jeg tenker jo litt sånn, altså, nåtidens menighet, vi er i en utvikling, og jeg ser jo veien mot
Apostlenes gjerninger 10:38 forsamlingen. Det er jo det egentlig som brenner i meg. Det er at vi gjør det som Jesus gjorde, satte fri alle som var underkua av djevelen, helbreda alle sykdommer, fordi han var salva av den hellige ånd, og Gud var med ham. Amen. Ikke sant? Og det er jo det som vi kommer til å se en forsamling som er på denne måten. Så jeg satt hjemme i morges og tenkte, tidlig i morges faktisk, og leste i ordet og søkte Gud, og Gud minnet meg på faktisk de siste to versene i det gamle testamentet, før evangeliene. Det er fra Malaki 4. Der står det at i den siste tida, sant? Eller se, jeg skal sende profeten Elias. Før Herrens dag kommer den store og forferdelige. Og han skal vende fedrenes hjerter til barna, og barnas hjerter til deres fedre. Og barnas hjerter i dag, vi trenger å få våre hjerter tilbake til fedrene, til det sunne, til det gudfryktige, sant? Som en gang det her landet er bygd på. Jeg tenker, hvor blir det av grunnloven vår? Hvor blir det av verdiene våre? Jeg var 16 år i Tyskland, jeg kom tilbake til Norge. Norge er et land som flyter av melk og honning. Det spruter vann av fjellene. Sant? Det er et fruktbart land. Hva er det blitt til? Liksom? Og hvor er menigheten i det hele? Vi må stå opp. Menigheten må stå opp for sannheten. Vi må våge å stå på våre føtter. Og tale ugudeligheten midt imot, sånn som Svein var inne på her også. Står 100% bak det. Menigheten må ta sin plass, og det gjør den mye. Jeg vet det er mange som ligger på sitt ansikt, og som har brukt livet sitt på å be for dette landet. Det jeg og kona mi faktisk har gjort i det siste, for vi kjenner det er så godt å være tilbake her. Det høres kanskje rart ut for en karismatiker, men vi har begynt å... Jeg fant ut at jeg kunne ikke nasjonalsangen, alle versene. Så jeg har begynt å undersøke nasjonalsangen. Da. Og når jeg ser hva som skjer nå, hvordan de vanner ut, hva kirkene står for, hva de forkynner. Frogner kirke i Oslo, tror jeg det var, eller en av kirkene, de leide ut alteret sitt til homoseksuell urenhet, som de filmet og sendte ut i allmennheten. Hvor er det blitt av gudsfrykten? Sånn? Og så vi har begynt å synge nasjonalsangen, faktisk. Mm. Over fedrene har kjempet, mødrene har grått. Sant? For dette her landet, sant? Ja, og det er det jeg tenker på, ikke sant? Det finnes en generasjon som ga sine liv for å egentlig bygge dette her landet. Og det er en forvalter, vi har et forvalteransvar. Men det jeg tenker på også, det er i den tida vi lever i nå, så tenker jeg på at forsamlingen, den omtales jo som bruden. Og det er vel... Jeg tenkte på det i dag, så tenkte jeg, det finnes vel ikke mange bruder som egentlig ikke venter på brudgommen? Nei. Og det finnes ikke mange bruder som ikke gjerne vil ha omgang med brudgommen heller. Vi som menigheten, vi omtales som sagt som bruden. Ja. Men lengter vi etter brudgommen? Lengter vi etter det å møte brudgommen? Et av mine yndlingstemaer å forkynne, det er om de 10 jomfruene. 5 dårlige og 5 kloke. Og det står i åpenbaringsboka, så sier Johannes, ånden og bruden sier kom. Den som hører det, han sier kom. Sant? Jeg mener, hvis vi har det rop i oss, at da tilhører vi bruden, sant? Jeg venter på brudgommen. Og jeg vil ikke bli tatt med buksene nede når han kommer.
for å si det sånn. Jeg vil leve et hellig liv, jeg vil leve et gudfryktig liv. Jeg spør, og det bør vi alle gjøre, menigheten gjøre. Gud, ransak meg, kjenn hjertet mitt, som David gjorde, sa han. Ikke sant? Se om jeg på rett vei, sa han. Korte regnskap, hvis vi synder, hvis vi gjør noe feil. Jeg har lært meg at du har korte regnskap. Gå til Gud med det, sa han. For alle snubler vi jo. Men bruden venter på brudgommen. Den sanne menigheten venter på brudgommen. Og den sanne menigheten vet at bruden kommer. Og jeg, Jan Tore, i min ånd, så kan jeg høre, dersom jeg hører fottrinnene hans. Han er ikke langt unna. Jeg vet at mange sier, ja, men hele verden skal høre evangeliet. Hvem vet hvor mange som har hørt evangeliet, på hvilke måter? Jeg tror Herrens kommer nærmere enn det vi mange ganger tror. Det kan være. Det er vanskelig å si om det er 10 år eller om det er 30 år. Ja. Det er vanskelig å si, men hele det viktige er at vi har det her i vårt liv, at vi er villige til å legge våre liv under Jesu lederskap. Ikke sant. Jeg har tenkt noen ganger på det Paulus sa for 2000 år siden, nesten. Så sa han at Herrens kommer er nær. Nå sitter vi her 2000 år senere, og jeg sier Herrens kommer er nær. Hvorfor sa Paulus det den gangen? Jeg tror Paulus sa det for å trigge folka, for å oppfordre oss til å leve hver dag som om han kom i morgen. Det er viktig for meg, Bjørn Tore. At jeg lever hver dag som om han kan komme når som helst. Og for meg, om han kommer etter min død, eller etter at jeg er reist hjem, eller om han kommer i morgen, bare jeg er rede, sant? Og menigheten er kalt til å være rede og vente på sin brudgom. Ja, og det er jo det de 5 gode jomfruene gjorde. De ikke ventet sant? På sin gode ikke brudgom. Sant? De var forberedt, de hadde olje på lampene. Amen, ja. Når jeg forkynner det budskapet, så jeg kan ikke unngå å komme inn på det her med hva har vi gjort med Guds nåde, sant? Det er et uttrykk i USA, eller på engelsk, som heter greasy grace, altså sleip nåde. Mm. Det er sånn, alt er tillatt, liksom, alt er greit, sant? Og Guds nåde er faktisk en kraft som bor i oss. Mm. Det er noe vi har fått, det er en kraft som arbeider i oss. Sant? For meg så er det ikke, når jeg vasker hjemme, så løfter jeg ikke opp teppet, og så feier jeg all skitten under, og så klapper jeg det fint til, så ingen skal se det, og så det skal se pent ut. Sant? Det er gris i greis. Mm. Det er falsk nåde. Guds nåde er en åndelig kraft som hjelper oss til å leve et hellig og gudfryktig liv. Ja, til å begynne med frelste den oss, som det står i Efeserbrevet. Men det var bare døra inn. Den hjelper oss til å få tak i alt det som Gud har berett for oss, som Jesus har berett for oss og betalt for oss på korset. Og det er ikke bare frelse og helbredelse. Det er et rikt liv, hvor vi kan gå inn og gå ut og finne føde, sier Jesus. Jeg tror himmelen er åpen. Hvis vi lever et hellig liv, så, som Jakob fikk gjøre, sant? Han så at himmelen var åpen. Johannes så en åpen himmel. Jeg tror himmelen er åpen. Jeg tror det mange ganger er vi som ikke er åpne. Men nå sitter det sikkert en del mennesker og hører på Olav, som kanskje er frafallende. De har kanskje levd med Gud en gang, sånn som du hadde gjort, og ventet Gud ryggen og valgte å leve ditt eget liv. Det kan være mennesker som aldri har opplevd kraften av å bli frelst. Ja.
Så nå helt på slutten, Olaf, kan du ikke be en frelsesbønn? Hvis du bare ser inn i kamera her, og så bare ber du en frelsesbønn. Og du som sitter der hjemme, når Olaf ber nå, så har du muligheten til å bare være med i den bønn, og gi ditt liv til Jesus Kristus. Og du som kanskje har kommet litt på avveier, har drifta vekk, du har muligheten til å si, Herre, jeg ønsker å vende tilbake til det livet og det intime fellesskapet og leve i helligheten sammen med deg. Så Olaf, kan ikke du bare be? Ja, kjære venn som sitter der hjemme og kanskje lever i synd eller har gått bort fra Gud, som jeg gjorde en gang. Gud er tålmodig, han er langmodig. Han hater synd, men han elsker syndere, og han elsker deg. Så det er tilgivelse å få. Og Faderen, han står der med åpne armer, og han venter på deg. Og jeg sier deg at Jesus, han har tegnet deg i begge sine hender. Han kan ikke vente til at du kommer hjem igjen. Jeg tenker på den bortkommende sønnen, den bortkommende datteren. Faderen var der ute og ventet på dem. Hvis du har lest Lukas evangelium om den bortkommende sønnen, jeg tror faderen var ved vinduet hver dag, så han var ute ved veiskillene og ved korsene og ventet på sønnen sin. En sånn kjærlighet har Gud til deg. Og han har ikke forkastet deg. Det er enda tid til å omvende seg. Det er enda tid til å si til Gud, jeg er lei meg for det jeg har forspilt eller for det jeg har gått bort fra. Men du trenger ikke å skamme deg for å komme tilbake til Gud. Det er mange som har kommet tilbake før deg, og jeg er en av dem. Så Jesus elsker deg. Vær velsignet. Jesu Kristi navn. Amen. Ja. Olaf, tida renner ut, og takk for at du kjørte den lange veien fra Valdres for å være med her i studio. Det var bare en fornøyelse, bortsett fra at jeg holdt på å kjøre på en elg på veien. Ja, da kunne du fått gratis elgkjøtt, men det er en helt annen historie. Ja, det er en helt annen historie. Men tusen takk, Olaf, for at du tok tida og satte av tida for å være her. Ja. Og for deg som sitter der hjemme, nå skal vi ha en sang, og så etter det så får jeg en ny gjest i studio. Ja, velkommen tilbake. Da har jeg fått en ny gjest i studio. Det er Svein Lindseth, bønneleder i Visjon Norge. Takk skal du ha. Ja, det var hyggelig, Svein. Like måte. Nå denne måneden her så har du vært bønn for Norge som du har ledet her på Visjon Norge. Kan du fortelle litt om det? Ja, det har vært en ære på mange måter. Først til å be for et land, for landet vårt som er så glad i det, det er stort. Så det har vært en ære til Jesus, og så har det vært en veldig ære også til Jesus med alle disse positive, glødende, gode brødre og søstre som har kommet og blitt med på denne aksjonen. Så det har vært en, ja, jeg er ikke helt sikker nå, jeg har ikke telt over det, men det har vært en flere titals som har vært med totalt i denne måneden. Så det er vi takknemlige for. Ja, så du har hatt bønn på Facebook, blant annet. Ja, Facebook og TV og radio, disse tre sendeflatene live hver dag, ukedag, fra 14.30 til 15. I tillegg så har vi lagt vekt på en bolk av Studio Direkte, så har vi også bedt spesielt for Norge da på kveldene. Og så hadde vi jo denne storsatsingen i Oslo i helga, hvor vi hadde hele programmet stort sett innviet eller dedikert til B for Norge. Ja, i Studio 28. Ja. Så vi har vært aktive, men jeg bare tenker, Bjørn Tore, det må ikke stoppe nå. Nå må vi bare fortsette, sant? Vi er jo bedt for Norge her så lenge jeg har vært bønneleder hele veien, men vi har hatt intensivering i oktober. Det er mange som har det, det er veldig, veldig bra.
Men for det om vi legger det litt vekk ifra TV eller sendeflaten, så må vi ikke på en måte legge det vekk i den enkelte sitt liv. Vi må heller øke på, for nå har vi hatt en oppvarmingsmåned, tenker jeg, for så å øke på. Halleluja! Ja. Ja. Så for bønn er jo drivkraften egentlig i det kristne livet. Ja, det vil jeg si at det er noe av det viktigste vi har fått muligheten til å gjøre, og bønn er kanskje det viktigste for vår nasjon i tillegg. Politikerne kan gjøre mange ting, de, men når vi løfter et land opp til den høyeste, så kan vi være med og bevege, vi kan være med å endre, og vi kan være med å skape og bane en vei for den hellige ånd til å gjøre sitt verk i nasjonen. Ja, for det er, om nasjonen er på ville veier, så politikere trenger jo våre forbønner for egentlig å kunne få visdom til å lede landet på en bra måte. Ja, da vil jeg referere til 2. Krøniker 7,14, for der står det faktisk om oss kristne, vi er også på ville veier. For det står at «Og så mitt folk, som er kalt med mitt navn, ydmyker seg og ber, og søker mitt åsyn og omvender seg fra sine ville veier», står det. «Da vil jeg høre i himmelen, jeg vil tilgi deres synd og lege deres land». Så jeg tror, Bjørn Tore, at det er veldig viktig nå at vi som de troende, dere var inne på det med vår broder i Forvaldres her, dette med å ha olje på lampen, sånn at nå er det ikke tid for å lene seg tilbake og legge beina på bordet og på en måte la ting bare gå sin gang. Men nå er tid inne for å kjempe kampen. Nå er tid inne for å virkelig løfte røsten og være denne basunens røst som man kan lese om i Guds ord. Og en vokter på muren som kan våke og be for nasjonen. For nå i endetiden, så er det viktigere enn noen gang dette med å være våkne, være oppleve, eller på en måte registrere de tingene, de sensitive tingene som skjer i åndeverden, for det er mange rystelser nå, synlige og usynlige, og djevelen også, han kjemper på sin måte, og vi kjemper på vår, men vi er på vinnerlaget, og han som bor i oss er sterkere enn han som er i verden, så derfor så tror jeg at vi kommer til å se større ting fremover nå, enn det vi har sett tidligere, når vi innvier oss i bønn og har et pulserende, levende og aktivt bønneliv. Mm. Det var jo det som vi pratet om, Olav og jeg, her litt på slutten, at vi er jo bruden. Ja. Og vi venter på brudgommen, vi lengter etter brudgommen. Og det er klart at da må vi søke brudgommen. Ja, og da tenker jeg litt på, vi får ofte bønnebegjær inn her, Bjørn Tore, hvor det står at vi vil ha mer av Gud. Vi trenger mer av den hellige ånden. Vi vet at Gud eksisterer, men vi finner han ikke. Eller vi får ikke bønnesvar og alt dette. Sant? Men da er det at den som søker meg skal finne meg. Så det er en veldig viktig del vi må gjøre selv. Vi kan få andre til å be for oss. Men vi må på en måte gjøre jobben selv. Vi kan servere mat, alle mulige retter på bordet framforbi oss og invitere til fellesskap. Men den enkelte må forsyne seg og ete selv. Det er servert, men vi må ta det til oss selv. Så, for jeg pratet jo litt med Øyvind Heggenes her i stad fra Gatekirken i Bergen. Ja. Vi traff jo ham på Alternativmessa i Bergen. Ja, han har vært der før. Ja, ja. Og det er jo klart at det som er, de opplevde jo at det var veldig, veldig åpent, og de ba jo med folk til frelse der og da. Folk ble helt breda på stand-ups og sånne ting, så folk er jo veldig søkende. Ja, og jeg tror at det vil bare også øke på. For vi skal ikke glemme av det, Bjørn Tore, at etter hvert som mørket blir mørkere og mørkere, og vi føler vi får mindre og mindre armslang, så blir også lyset som bor i oss, det vil også skinne sterkere. Autoriteten vil bli enda mer synliggjort, den autoriteten vi har fått gjennom Jesu navn. Så derfor er det viktig at vi er på banen, at vi er der som folket er når de er søkende, og er med og rettleder dem. Og da tenker jeg, Bjørn Tore, på dette verset, så Jesus også snakker om, høsten er moden, men arbeiderne får.
Derfor så skal vi be høstens herre om å drive høstarbeidere ut til sin høst. Og det var et veldig viktig bønnebegjær i denne bønneaksjonen. Det å få flere arbeidere, ja. Er det det handler om. Det er det det handler om. Ja. Så, men det som er, Svein, det er jo flere typer bønn. Altså, vi har jo vårt personlige fellesskap med Gud, men så har vi også den kollektive bønnesalvelsen. Ja, det er klart jeg pleier å si det sånn, at bønnemøtene, og da snakker vi om den kollektive, for det er klart lønnkammeret, der er vi alene innenfor Herren, i hjemmet eller på bønnerommet, eller hvor vi enn har det. Men den kollektive bønn, Bjørn Tore, bønnemøtene, det er det viktigste møtet i menigheten. De fleste menighetene har et møte hver søndag, stort sett. Så har noen menigheter, ikke alle, men noen har bønnemøter og andre aktiviteter for barn og unge og eldre kanskje og så videre. Det er bra og riktig alt, men det viser seg i veldig mange menigheter så er bønnemøtene veldig, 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 veldig lite besøkt. Det er veldig få, når du tenker på de som går på menigheten, som kommer på bønnemøtet. Det er en liten gruppe som er veldig trofaste, som er på hogget hele veien, og så er det noen som slentrer innom en gang dan og vann. Men faktisk er det sånn, Bjørn Tore, at i de fleste, jeg sier ikke alle, men i de fleste menigheter, så majoriteten, de kommer ikke til fellesskapsbønn, eller den kollektive bønna, eller en samstemt bønn, eller i den kollektive salvelse som også kommer gjennom bønn. Og det er på en måte, vi kan ikke gi opp og be for at det er sånn, men vi kan be om at det blir en endring på det, at det flere kjenner en avhengighet, blir desperate helt på en måte. Vi bare må være med å be og få del i fruktene og være med å se endringen og makten i bønn. Men tror du det er sånn, for det er jo det vi ser mange ganger, at når nøden blir større, når presset og vanskelighetene blir større, så begynner folk å søke til bønnemøter. Er det sånn at vi på en måte, vi må virkelig kjenne at skruestikket er skrudd til før vi velger å be? På en måte, jeg har sett deg som har hatt et behov, kanskje et personlig behov. Da snakker vi ikke om dette som jeg har hatt med korona å gjøre. Vi snakker ikke om den krigssituasjonen og det kaoset prismessig som vi har nå. Men før den tid, før vi visste hva dette var, så kom folk til bønnemøtene hvis de hadde et spesielt behov. Og de kunne komme 3, 4, 5, 6 ganger, men når de fikk bønnesvaret, Bjørn Tore, så vi de aldri mer. Så det er noe i det du sier, at når på en måte behovene blir så enorme, så søker også folk til bønn. Og da kan jeg si det sånn at de behovene har kanskje ikke kommet til Norge enda, berørt så veldig mange i Norge, for at det der er, på bønnemøtene er der jevnt over for få mennesker. Så det du oppfordrer til, Svein, det er at folk skal ta mer del i den kollektive bønnen. Ja, og da tenker jeg at folk har ikke mulighet til å komme seg ifra der de bor til et bønnemøte. Men da er det mulighet å øve telefon, at en kan be med å koble seg på med noen og be sammen på telefon, for at det gjør noe med en, sant? Det som er mest sorgfullt for meg, det er ikke at folk ikke kommer på bønnemøte, men det er det de går glipp av. For det er nå en gang sånn at når du er i den kollektive salvelsen, så vil du bare være der mer, for du kjenner at det øker på. Du kjenner at det på en måte himmelriket kommer nærmere. Du kjenner at hjertet ditt, det blir smeltet nærmere Herren, og det blir en omdannelse. Det er noe som skjer inni deg til det positive. Så jeg vil absolutt anbefale folk til å starte i et bønnefellesskap. Så skjer jo egentlig noe mennesker imellom også, i det innbyrdes fellesskapet. Så, for det er jo det vi ser i apostlenes gjerninger, at de var i en akkord, de var samstemte, ikke sant? Og da er du også inne på noe veldig flott og verdifullt, at
Vi har en unik mulighet, Bjørn Tore, som troens barn, eller som brødre, eller brødre og søstre, til å stå i sammen. For at når tidene er krevende, og blir mer krevende, så er det enda viktigere å stå i sammen. Og da tenker jeg at til å være i en kollektiv bønn, det kan også være med å hjelpe hverandre. Og til å komme dypere inn i det som Herren har for oss, men også i det daglige, i det praktiske, i det familiære, i det menneskelige. Det er interessant, Svein, men nå skal vi ha litt musikk, og så kommer vi tilbake her i studio. Ja, da er vi tilbake her, og jeg har fortsatt med meg Svein Lindseth. Vi har pratet om bønn, Svein, du har jo hatt bønn for Norge nå, men har du alltid vært en mann som har bedt mye? Hva skal jeg svare på det? Jeg har alltid tilhørt Jesus, så der har jeg vært privilegiert. Og jeg har alltid søkt Herren på forskjellige måter. Det er klart at når jeg var melkeprodusent og hadde kulort, skittende kuhaler rundt øyrene daglig, morgen og kveld, så er det klart at det var kanskje ikke på den nivå som jeg er i dag. Men når jeg tok landbruksutdanning, og i forsvaret, så jeg var i forsvaret før, skal vi se. Nei, jeg tok landbruksutdanning først. Da hadde vi bønn der på Lyngdal jordbruksskole før vi gikk og melket kyr. Og vi skulle være ferdige, og jeg tror frokosten var 7:30, da skulle vi ha bedt og melket 30-40 kyr, sånn at vi var tidlige. Så det ligger i meg, for at jeg tror på det som Guds ord sier om bønn. Jeg har opplevd ting med Herren i bønn, så jeg vil si det at jeg har vel alltid gjort det, mer eller mindre. Så det startet når du var på landbruksskolen? Ja, det startet vel før den tid. Jeg gikk faktisk, jeg er jo lutheransk bakgrunn, så, og de er lutheranene også ber. Men det er klart at jeg gikk i statskirken og på søndagsskolen, så jeg var med som hjelpeleder i søndagsskolen, til i alle fall jeg gikk ut av 9. klasse. Det var en lite bygd med få folk, kan man si, og få kristne aktiviteter i den forstand. Og så var jeg tidlig med både i yngre og skolelag og sånne ting. Så det lå i meg å vokse opp i kristent hjem og sånn. Så dette med bønn, det var naturlig. Altid var det. Ja, så det er kanskje, jeg tenker sånn, jeg husker min bestemor, hun hadde gård. Hun var den eneste i familien som var frelst. Men hun hadde jo en litt annen måte å praktisere sin tro på enn det vi ser i dag. Hun gikk ikke så mye på møter, fordi hun var opptatt på gården, men hun ba for høsten, hun ba om regn når det trang regn, og liksom, hun var en veldig praktisk kristen dame. Ja, så det er jeg også opplærte til å be om regn når vi trengte regn. Så det er klart at vi kan også be sånne bønner, men jeg tenker på det også, Bjørn Tore, at det ligger noen verdifulle nøkler i dette med bønn. Og det er klart vi var inne på det litt i sted, når på en måte motgangen, desperasjonen, mørket kanskje, og ting skjer i livet, så kan det være tøffe, for livet er opp og ned og svinger for oss alle. Så hadde jeg også hatt en sånn periode, og det er klart at da var jeg helt desperat etter å gå på bønnemøte. Så jeg gikk kanskje på bønnemøte gjennom hele uka, en lengre periode. Og når folk spør meg, de går kanskje ikke så grundig til verk som du, Bjørn Tore, men jeg pleier å si det også sånn at jeg er blitt fostret i bønn i Afrika. For der har jeg lært veldig mye om bønn. Så, hva gjorde du i Afrika, Svein? Vi trenger mange program hvis jeg skal snakke om det, men jeg har reist for forskjellige organisasjoner. Ja. Både verslige og kristne har gjort alt fra oljeproduksjon til berget livet til mennesker, så det var litt forskjellig. Så der lærte du å be? Ja, når jeg gikk på møter der og kom inn i kristne miljø der, så forstod jeg det at de ba på en helt annen måte enn jeg var vant med. Mye lenger, med hele kroppen, det var dansing på en måte. De sitter ikke så veldig stille med folde hendene, men de er på en måte veldig, veldig fokuserte og overgitte,
Og jeg ble på en måte berørt av dette. Jeg kjente at det var en åpen himmel også i tillegg. Så gikk vi jo med pastor Albert i Molde. Ja, for du var sammen med Albert i en periode. Ja, når vi bodde i Molde før Visjon Norge-tiden, da gikk vi en stund i Sion Molde. Ja, for Albert har jo en ganske stor forsamling i Molde etter hvert. Ja, det er bare bønn. Ja. Det er bare bønn. Så vi hadde bønnemøte fra 6:30 til 9:30, det var hver morgen, så da var det ingen som på en måte ikke hadde tid. Det var hver morgen, og så var det hver lørdagskveld. Ikke mandagen, da var bønnemøte på ettermiddagen. Men på lørdagskvelden også, så var det fra 7 til 1 om natta. Hvis det ikke var møtehelgkonferanser. Så det er klart at jo lenger du ber, sant? Det er som med maraton, du springer jo maraton. Du kan ikke begynne å springe maraton første eller andre dagen, heller ikke første eller andre vego eller måneden. Dette må opptrenes, oppøves. Sånn er det med bønn. Vi må øve opp bønnemuskelen. Vi må øve opp utholdenheten i bønn. Og hvordan gjør vi det? Jo, det er enkelt. Be. Ja, og det handler jo om fokus. Ja. At vi fokuserer på hva vi gjør. For det er uansett hva vi gjør. Altså, om du løper, så er det sånn at, som jeg sier, hvis du er en solskinsløper, så blir du aldri en god løper. For det hender jo at det regner, ikke sant? Så, og det handler jo om det med bønn også, at vi er med uansett hva vi føler, på en måte. Ja, og det, du kan si det at det er flere typer bønn, men jeg tror det er veldig viktig å be det ut. Spesielt i denne tiden som vi lever nå, hvor åndsatmosfæren og på en måte mørkets krefter er så intense. For det at da taler vi ut Guds ord gjennom bønnene, sant? Vi proklamerer seieren i Jesu blod ut i den åndelige dimensjonen, ut i den onde åndeverden. Og det tror jeg er veldig viktig for oss alle, at vi ber høyt, at ikke vi bare lar noen i bønnemøtene ber, og så kjenner vi atmosfæren, så bare suger vi til oss det gode salvelsen og det til å være i fellesskapet, og det er ikke feil det. Men det er veldig viktig for vår egen del at vi bryter lydmuren, som jeg sier, at vi ber dette ut selv. Ja, og så er det jo sånn at vi er jo kalt til å være å skape en forandring der hvor vi er. Og det er klart at vi har pratet litt om mørkes makter og den verden her i dag. Og jeg leste en artikkel her i forbindelse med dette her med alternativmesser og sånne ting. Ja. Og det som er faktisk i løpet av det siste halvannet året, så har salget av krystaller og alle disse alternative tingene, bønnelenker og alt dette her, de har faktisk øket med over 150% i Norge. Og det taler jo om at det finnes en hunger. Ja. Og da tenker jeg, når du sier det, så tenker jeg, hey, antallet bønnefolk økt på bønnemøtene med 150% det siste året. Det har nok ikke det. Nei, det har nok ikke det. Men allikevel så gir vi ikke opp, for at jeg tenker at nå er det viktig til å inspirere hverandre. Og jeg tenker på, og jeg forstår alle disse som synes det er strabasiøst, vinterdag for eksempel, å komme seg på bønnemøte, og avstandene er lange, og landskapet er mørkt. Og det er da jeg tenker at telefon også er et veldig godt hjelpemiddel. Og du kan ringe veldig billigt over internett i dag og snakke med mennesker. Så vi trenger det fellesskapet. Vi trenger å be. Og bønn, det er når vi ber for våre ledere som er gjort hver dag, det har vært et fast bønneinnslag i bønn for Norge, til å be for kongen av hans hus, men også Jonas Gahr Støre og den norske regjeringen, vårt parlament. Så skjer det noe, sant? De trenger kolossalt med bønn. De trenger at, om ikke de tenker så mye i våre baner som troende, så trenger de allikevel at det er noen hellige hender som løfter for vårt styre og for vår ledelse i landet. Ja, det er sant.
Da, for deg som sitter der hjemme og ønsker forbønn, så kan du ringe inn ditt bønneevne. Telefonvaktene sitter her klare til å ta imot ditt bønneevne, for når vi kommer tilbake etter musikk nå, så kommer vi til å be for de bønneevnene som har kommet inn. Så du kan ringe på 32 21 13 13, eller du kan sende en sms med kodeord bønn til 22 10. Så kommer ditt bønneevne inn her, og vi kommer til å be for det i neste, etter denne sangen. Ja, da er jeg tilbake her med Svein, og vi har fått inn alle bønneevnene som har blitt ringt inn i kveld, og bunkene er store, Svein. Ja, det var veldig mange bønnebjør i kveld, så vanligvis pleier å være. Og det er klart at jeg vil først si det sånn, Bjørn Tore, at på vegne av Visjon Norge så takker jeg deg som sender inn bønnebjør for den tilliten de viser til oss. For dette med bønnebjør som går på personlige plan, det er veldig personligt. Det dreier seg om tilstanden på en måte kroppslig til den eller deg det gjelder. Så vi prøver så godt som vi kan på en verdig måte å løfte den enkelte fram. Det er klart det, Bjørn Tore, at til å lese opp bønnebegjær på TV, det også er krevende, for det at noen bønnebegjær er så lange at vi må på en måte ta kortversjonen for å klare å få ut poenget. Men det er ikke det største utfordringen. Den største utfordringen er at bønnebegjær er mange. Men da er vi en stor Gud. Så jeg har lyst til å be her for deg som har alvorlige kreft. Ja. For det at vi har fått inn hele veien, og noen av de ligger her i kveld igjen. Der er unge, Bjørn Tore, helt nær i 4-årsalderen, som har i det naturlige, uhelbredelige kreft. Og vi har mødre som har små barn, unge mødre, under 35 år, som er oppgitt av legene. Og vi har også mennesker som er i 50-60-årsalderen som har kreft med spredning til viktige organ eller til hele skjelettet. Så det er veldig, veldig mange brutale kreftbønnebegjær hele veien. Og det er klart at det er vondt når folk skal lide på denne måten. Men da er det sånn at vi må bare stå fast på Guds ord. Og jeg bruker ofte dette med så står i Jesaja 53. For han ble såret for våre overtredelser. Han ble knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på Jesus for at vi skulle ha fred. Og ved Jesus sår, så er vi friske. Så jeg tenker som så jeg at disse her piskeslagene, ett for hver grunnsykdom, det tilintetgjorde den sykdommen. Og da er det sånn at Når vi får dette med kreft, da kjenner jeg et veldig sinne til fienden, som på en måte attackerer disse menneskene av kreft. Så vi bare løfter opp alle kreftpasienter akkurat nå i denne kveldstunden her. Og nå ber vi enhetsbønn. Vi ber ut ifra ditt ord her. Og vi bare takker deg, far. For ordet sier at det to av dere blir enige og ber om i mitt navn. Det vil jeg gi dere. Og nå er Bjørn Tore og meg enige med deg og dere som sender inn bønnebegjær på uansett krefttype. Vi går imot den ånd av kreft i Jesu navn. Og vi binder opp ei hver kreftcelle fra kroppene nå i Jesu Kristi navn. Og vi tar en autoritet over svineriet og løser disse kreftcellene nå fra kroppen din i Jesu Kristi navn. For Jesus er større. Jesus har all makt i himmel og på jord. Ja, legene kan gjøre mye, og vi, legevitenskapen har kommet langt. Men Jesus er større. Og vi takker deg, far, for du helbreder lungekreft i kveld i Jesu navn. Takk for at du helbreder en mann som har kreft i nyre på høyre side, venstre side. Men takk for at du helbreder han fra denne kreften akkurat nå i Jesu navn. Og takk for at du er mektig nok, herre. Når det er snakk om kreft i organ, herre, vi kan takke deg for vi har fått inn tidligere takkeevne på kreft
som måtte bøye seg i navnet Jesus når det gjelder bukspyttkjertel. Og vi har denne damen vi ber om nå, som har kreft i galleveggene. Men på blodets grunn så bare befaler vi enhver kreftsymptom om å vike fra deg og dere i navnet over alle navn. Navnet over enhver sykdom. Navnet så det finnes frelse og helbredelse ved. Navnet Jesus. Navnet Jesus. Vi takker deg for det, far, i Jesu navn. Og så er det et bønnebjør til som jeg vil ta med, Bjørn Tore. For det er veldig, veldig mange bønnebjør som handler om utfordringer med synet. Og det er klart at alle trenger syn for å lese Guds ord. Og alle trenger syn for å se sine, og for å leve og kunne bevege seg, og på en måte ha et rimelig liv. Og det smerter meg når jeg ser alle disse bønnebjerene. Noen er blinde, noen er blinde på det ene øyet, noen ser så dårlig at det til og med briller og forstørrelseglass, så er synet så dårlig at de sitter helt oppe i teksten med øynene, og likevel så er det utfordringer. Så er det dobbeltsyn, det er tåkesyn, det er grønne stær, det er grå stær, det er så veldig mange ting som forstørrer øynene. Men jeg pleier å praktisere det sånn, Bjørn Tore, at du som har en øyesykdom nå, kanskje skal du inn og ta en operasjon også, men kan du ikke nå legge hendene? Og grunnen til jeg sier det, det er fordi det står i Guds ord at på de syke skal de legge sine hender. Så det er bare til å gjøre det ganske enkelt. Vi legger nå hendene på øynene, og har du ett øye frisk, så legger du hånda på det ene, og har du begge syke, så legger du hendene på begge. Og i navnet Jesus Kristus, nå demonstrerer vi en praktisk øvelse av ditt ord her på TV Visjon Norge denne kvelden. Og takk for at når vi legger hendene på de syke, så skal de bli friske. Og vi taler til et hvert øye: bli seende, du syke øye, Jesu Kristi navn. Vi går imot alle disse typer øyensykdommene nå, og så løser vi deg fra øyeutfordringer, øyekatar, eller hva det enn er, i Jesu Kristi navn. Takk for at Herren har skapt oss med øyne, to øyne, for at vi skal se skaperverket, se familiemedlemmene, se til å lese Guds ord, og på en måte ha dette livet som er så avhengig av synet. Så vi takker deg, Jesus Kristus, for vi har tro på at et mektig inngrep nå i kveld når det gjelder syn, i Jesu navn. Og Bjørn Tore, det står veldig mange historier om Jesus og helbredelse på øynene i forskjellige settinger i Guds ord. Vi skal ikke ta det nå, men en spesiell. Han ba to ganger for en med synet. For han spurte han etter første gangen: hva ser du nå? Jo, jeg ser liksom skygger som trær. Da ba Jesus Kristus til Faderen gang nummer to: og nå gjør vi det igjen. Er du klar der ute? Legg hendene på øynene dine nå, og så praktiserer vi tar Jesus Kristus på alvor her, og så legger vi hendene på øynene nå, og så taler vi til øynene om å være seende i Jesu navn. Bli seende, du syke øyne, i kraft av navnet Jesus. Amen. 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 Takk for at du kom i studio i kveld, Svein. Altid gildt å snakke med deg. Det er bra du kan litt jærsk. Ja, jeg kan det. Jeg har bodd på Jæren. Ja. Så tusen takk for at du valgte å komme her. Og for deg som har følt programmet, vi har kommet til veis ende. Tusen takk for at du var med, og Gud velsigne deg. Så da setter vi over til kveldsang, og så ha en god natt. Til fest og kveld.